Okay. Da tror jeg klarte å skru meg på igjen. Det møtet her blir tatt opp, og vi kommer også til å prøve å publisere det i ettertid. Hvis ikke min PC streiker, så kommer dette her til å være tatt opp. Så får vi se hvordan det fungerer. Jeg kommer til å sende ut lenke til det når det er klart. Jeg regner med at det muligens lastes opp til YouTube eller lignende. Det får vi se på. Det må jeg finne ut av. Yes, da er vi litt i gang. Jeg har ikke veldig mye informasjon å komme med til dere, sånn rent fra Buffers side, men jeg tenkte jeg skulle gå kjapt igjennom det vi har hatt i forhold til i forhold til tilskudd.
som vi har delt ut i år igjen, som i fjor. Det ble litt forsinket. Vi beklager veldig mye akkurat det I denne situasjonen her. Men litt sånn kjapp oversikt over det vi hadde i år. Vi fikk ca. 13 millioner av departementet. Det kulturdepartementet som deler ut disse midlene. Det gir de til oss til å dele ut. Og av vi fikk igjen da inn 82 søknader i år. Så totalt så delte vi ut midler til 44 av disse. Og av disse så var 12,5 for å si det sånn, IKT-prosjekter. Det et av de prosjektene var delvis en IKT-prosjekt, så de fikk litt av, hva skal jeg si, begge sidene av tilskuddsordningen. Totalt har vi delt ut 12.420.000 kroner i år, og 4,9 millioner av det gikk til IKT-prosjekter. Totale rammen for da IKT-prosjekter spesifikt var på 5 millioner. Så vi har delt ut formelig alt. Og jeg regner jo med å få noen forespørsler om utsettelse på litt rapporter og sånne ting, siden alt som sagt har kommet veldig mye senere i går. Og det det bare å sende til oss. Det bruker ikke å være et problem å få det godkjent, og særlig da ikke i år i tillegg. Så følg med. Jeg regner også med at disse 12,5 prosjektene blir presentert neste år, så på de forskjellige unikt-møtene der, så gleder oss til det. Det var veldig mye spennende som dukket opp. Etter hvert så kommer vi også til å legge ut på nettsida til Bufdir en liten sånn oppsummering av hvilke prosjekter det som har fått tilskudd i år, og hvor mye de har fått. Så den kommer etter hvert. Kan ikke helt si sikkert når, men den kommer. Ja, det det jeg skulle si fra nei. Da skal vi få litt av de der litt mer spennende presentasjonene som grunnen til at dere her. Den første som skal få lov å si noe i dag, det en kjent kjær figur som vi har truffet ofte tidligere. To kjente kjære figurer som vi har truffet ofte tidligere, det da Kjetil Knarlag fra Universell under NTNU i Trondheim. Og det Morten Tollefsen fra Media Elte. De to flinke gutta boys der, sammen med sikkert en gjeng med ekstra ressurspersoner, har hatt et prosjekt som ble liksom sånn kjempeviktig, ekstra viktig, enn det de kanskje hadde trodd i utgangspunktet også akkurat i år. De har jobbet med universell utforming av webinarer og sett på det. Spesifikt så har de sett på Teams og Zoom. Og dette her skal de fortelle oss litt mer om. Så jeg håper dere lærer masse, folkens. Hvordan gjør vi dette her så universelt utformet som mulig? Så ser vi om det fungerer i dag. Vi har prøvd. Da gir vi ordet til Kjetil først, som starter. Velkommen. Hei. Takk. Nå ser jeg at Morten driver og deler her. Flott, Morten. Du med oss, Morten, ikke sant? Jo, da jeg med. Herlig, da tar vi det i skjønn forening. Flott å bli kalt figur, da. Det sjelden jeg blir kalt, så kanskje jeg kan bli et ikon med tida. Det har vært helt fantastisk. Vel, takk for invitasjonen, Tone. Og jeg må jo bare si det at jo, vi har hatt med oss en fin flokk i arbeidet, blant annet Elinor Olavsen fra Universell. Og Magne har vært med fra Media LT, og vi har hatt litt hjelp også fra UiO og litt fra OsloMet til å komme noen innspill også forskjellig. Kan jo starte først, siden jeg har vært så heldig å få ordet først, da, det at likestillings- og diskrimineringsloven, nå står det paragraf 21 der, der tror jeg en paragraf feil, beklager det, men utdanning og opplæring kommer inn i forskriften til universell utforming. Og det hadde vi jo ventet på lenge, vi hadde vært veldig glad for det. Og så var det jo selvfølgelig det å gå fra at et lovverk trer i kraft til å komme godt i gang og se om vi har de verktøyene vi trenger.
Og det vi har visst da, det jo at, at sektoren har jo egentlig blitt plaget av oss og mange andre i mange år med hensyn til universell utforming av IKT, og det har jo vært egentlig godt besøkt også på Unikt Forum. Men vi gjorde en kartlegging i 2018/19 for å se da om lærestedene egentlig var klar for det plikta de da fikk fra 1.1.2018 med virkning fra 1.1.2019. Og full rulle da for 1.1.2021, som vi kjenner til. Og nå har jo VAD kommet, som ikke helt er implementert og vedtatt hvordan det skal se ut. Og så kommer også European Accessibility Act ramlende på oss, sånn at det blir mer og mer krav til universell utforming. Og det vi så da i en rapport som Proba gjorde for oss og NLB i fellesskap, det var at institusjonene de var veldig usikre på innholdet i kravene, og de var også veldig altså hva innebærer faktisk innholdene i kravene, og hva kreves da, og også en slags erkjennelse at man ikke har det nødvendige kompetansenivået på universell utforming. Altså sektoren er jo stor, og vi har jo sett det veldig tydelig nå da i vår med koronasituasjonen, at alle de som ikke har vært så glad i digitalisering, de har vært helt nødt til å digitalisere. Og det har jo ført til en god del spørsmål, selvfølgelig. Men erfaringen vår var at det var en begrenset kunnskap, og man var veldig usikker på innholdet. Men kravet om universell utforming er tatt inn en del anbud, blant annet på e-læring, altså Canvas. Når det ble valgt av 20 av 21 offentlige institusjoner, så var jo et krav om universell utforming, og Canvas er ikke så verst. Morten kommer jo tilbake til det. Og alle som driver å revidere nettsteder, og det har kommet litt opplæring rundt det her med dokumenter, som blant annet Høgskolen Innlandet har jobbet med Ronny Hagen som har vist frem sitt arbeid, og det har vært mange gode initiativ, men det er ikke helt på plass enda. Og fra 2018 da, altså digitaliseringen har jo skutt voldsomt fart, også sier vi nå da, ser at vi har fått en ny universitets- og høyskolelov som har tatt inn et eget delkapittel om digitalt læringsmiljø, og at det blir et primærområde. Og da er det veldig viktig da, å sørge for at disse verktøyene blir brukt på riktig måte. Riktige verktøy på riktig måte, bruker vi å si. Og så startet vi opp noen prosjekter fra vår side, og involvert av våre gode venner i Media LT, med Morten og Magne i spissen, for å se på blant annet webinarverktøy som vi så var voksne. Også webinar versus møteverktøy, den grensa der er ikke veldig klar, men det skal Morten helt sikkert si litt om. Så vi startet opp et prosjekt faktisk i rett over jul, og det ruslet gikk sånn, ja, vi skal jo se litt på det her etter hvert, og så kom det vi har kalt for koronadigitalisering, og det er jo til glede og besvær. Det som har vært mest spennende med koronadigitaliseringen, det er jo at de vitenskapelige har tatt tatt det her egentlig veldig bra. Om studentene er like fornøyd med måten koronadigitaliseringen har vært gjennomført på, det kan du komme oss til spørsmål om, selvfølgelig. Men sektoren har, alle har kastet seg rundt, og det finnes masse digitale forum, hvis selv på et forum med over 3000 faglærere som deler kunnskapen sin om hva som er gode digitale læringsformer. Og så har vi også da sett en del spor av universell utforming og en del interesse for universell utforming og husk på universell utforming, men det er altså akutt behov for kunnskap. Og derfor så startet vi da med Zoom og Teams, som er det mest brukte. Vi har også Kaltura, som vi ikke har sett på, og nå kommer Panopto, og det finnes jo egentlig et helt hav av verktøy, men vi har valgt å se på Zoom og Teams, og vi har ikke sett på Adobe Connect, som egentlig var bransjestandarden hos oss før, fordi at det er delvis på vei ut. Zoom og Teams har delvis støvsugt markedet, og derfor så begynte vi der. Og da involverte vi Morten og kompani, som hadde en god del erfaring fra før, så da Morten, take it away. Takk for det. Takk for at vi fikk være med i dag. Ja, vi har en del erfaring fra før, og resten av det vi skal snakke om i dag, det gjelder nok alle digitale møter, ikke bare undervisningssektoren som Kjetil begynte med her.
Og vi har faktisk også gjennomført et annet lignende prosjekt i vår, men med en litt annen målgruppe og med litt andre forutsetninger for valg av verktøy. Det var for en organisasjon som heter KAB, og de skulle velge seg en digital møteplattform. Det ble jo selvfølgelig også veldig mye mer aktuelt i forbindelse med koronapandemien. Men de hadde jo tenkt til å gjennomføre et sånt valg uansett, fordi de har mange funksjonshemmede brukere som sitter og bor forskjellige steder i landet, og hvor reising og møtevirksomhet er vanskelig, blant annet på grunn av funksjonshemning og på grunn av økonomi og kostnader. Så har jo Kjetil nevnt at vi har gjort noe for universell, men mye av det pedagogiske som vi har kommet fram til jo også et resultat av at vi faktisk har drivet med online undervisning av funksjonshemmede siden 1999. Så vi har faktisk drivet med dette her i 20 år med helt forskjellige verktøy opp igjennom. Jeg tenkte jeg skulle si litt grann om KAB-prosjektet. Jeg skal prøve å gjøre det veldig raskt siden det er først og fremst det er Teams og Zoom som er tema i dag. Men det som kanskje er en spesiell forutsetning, og som for så vidt er veldig nyttig i forhold til det vi har gjort, det er jo at det er en veldig variert brukergruppe i forhold til digital kompetanse som KAB har. Det kan dere kanskje tenke dere, altså kristent arbeid blant blinde og svaksynte. Det lukter jo litt eldre vridninger nesten i det navnet. Det er mange unge medlemmer i KAB, det er ikke det jeg mener. Men de fleste blir jo blinde og svaksynte når de er gamle. Og det er vel kanskje blant den eldre befolkningen som engasjerer seg mest i kristenlivet. Sånn at i forhold til studentene som Kjetil jobber med, så er dette her en mye svakere brukergruppe rent teknologisk. Og av kriteriene for å velge et verktøy for KAB, da, så har jeg jo vært inne på dette her med digital kompetanse, synshemming, men også kombinerte funksjonshemninger er ganske viktig som man skal få med alle. Det er for så vidt ille nok å være blind, men det er ganske mange som i tillegg har enten en hørselshemning eller en bevegelseshemning. Og den forutsetningen den gjorde det veldig viktig å finne et verktøy som tilbyr veldig mange ulike plattformer. Og det gjør jo de fleste av disse her verktøyene, bortsett fra telefon, som er litt mer begrenset da, hvis du skal ha med helt vanlig gammeldags telefon som en mulighet på møtene. Men vi så på forholdsvis mange verktøy. Vi så på Messenger, Microsoft Teams, Skype, Zoom, Whereby, Google, som nå den gangen heter Duo og Hangouts, det heter Meet nå. Og vi var så vidt også innom Adobe Connect, som Kjetil nevnte at vi ikke hadde sett nærmere på i universelle prosjektet. Den metoden vi brukte, det var jo at vi i Media LT så raskt på de forskjellige programmene som vi valgte å begrense gjennomgangen til. Det er jo forholdsvis lett for oss å finne ut om noe er fryktelig dårlig, eller tilsynelatende ganske bra. Og det gjorde at vi for eksempel, jeg nevnte jo ikke det i oversikten engang, for der nevnte jeg de verktøyene vi gikk litt videre med. Men for eksempel Hostparty var jo et alternativ som vi bare fant ut veldig fort at dette går vi ikke videre med. Vi fant for så vidt ut det med Whereby også, men tok det med i testingen fordi at selv om det er lite universelt utformet, så er det et verktøy som er så enkelt at det faktisk har, det er jo mange funksjonshemmede som bruker det likevel.
Det var ikke det som ble valgt, fordi det tilbyr jo ikke telefon. Men først og fremst så var CAB-prosjektet basert på masse møter. Så rett og slett praktisk testing for å finne ut hva er det som hindrer folk I å delta, og hva det, eller særlig å komme inn da, komme inn I møtene. Og hva det som hindrer folk, eller gjør det vanskelig å delta I møtene. Jeg skal komme ganske raskt til konklusjonen, da, siden vi skal bruke mest tid på universelle prosjektet. Men det som var ganske positivt med testingen av disse verktøyene, det var jo at de faktisk langt på vei universelt utformet. Av de vi testet, så vil jeg si at det var host party og whereby som skilte seg ut, som ikke var universelt utformet. Det jo litt trist. Sånn, whereby har jeg vært I kontakt med nå I et par år, gitt opp nå da, men de hadde jo kunnet gjort webgrensesnitt universelt utformet på en halvtime. Så det veldig sånn tydelig at de tror at dette noe skummelt og vanskelig, når jeg sier til dem at jeg kan ta meg en time og gjøre det, for sammen med dere så det gjort på 1, 2, 3. Det snakk om å navngi noen knapper I stor grad der. Men når det sagt at det meste universelt utformet, så det jo ikke helt uproblematisk. Det jo avanserte verktøy med mye funksjonalitet, og der, selv om jeg sier at det langt på vei universelt utformet, så det ikke alt som helt topp. CAB valgte Zoom som digital plattform, og dere ser at noe av bakgrunnen for det, det jo selvfølgelig litt mer begrunnet enn det det står som punkter her, men det var veldig enkelt. Det har mulighet for mange deltakere. Et viktig poeng var faktisk at det veldig gode hurtigtaster. Og med gode hurtigtaster så mener jeg at det enkelt. Video av på for eksempel I Zoom, Alt pluss V. Video av på I Teams, Ctrl, Shift og O. Så det så Ctrl, Shift, O. For mange, når vi tenker, husk på målgruppa, som også inkluderer litt tilleggs- eller kombinerte funksjonshemninger, så Ctrl, Shift, O en ganske mye vanskeligere tast å trykke enn Alt, V. Manuell teksting jo innebygd I Zoom, så hadde ikke trengt å bruke Google Meet I dag for å tekste, hvis ikke det helt av andre grunner som ikke jeg kjenner til. Da. Vi testet ut den tekstingen I Zoom, og den fungerte faktisk veldig bra, også på leselist. Og altså med andre ord, en rasende god punktleser som døv, helt døvblind, kan da følge med på et møte I Zoom. Et litt tilleggspoeng for CAB sin del med å velge Zoom, det var jo at de bruker ikke Office 365. Men det en ulempe med Zoom også, og det at det ikke oversatt til norsk. Og det ikke en så liten ulempe som dere skulle tro, for nå sitter der med kunstig eller syntetisk tale, og skal følge med og prøve å mute seg, og sette video av og på, og sånt, spesielt på en mobil, og skal følge med på det som skjer på møte, og høre da den talen I bakgrunnen, eller samtidig da, som ikke norsk heller, så det en sånn knapp som bare leave eller mute. Det kan bli ganske feil da, med norsk tale og engelsk tekst. Så det en stor ulempe, egentlig, at Zoom ikke finnes I norsk brukergrensesnitt. Hvis jeg skal nevne noen eksempler på det vi fant som utfordrende I de brukermøtene vi hadde, da. Det var kanskje cirka 30 møter, så var det å logge på som var veldig vanskelig for mange. Og det som vi fant ut var spesielt forvirrende, for de klarer selvfølgelig, nesten absolutt alle klarer å velge en lenke fra en e-post og åpne den. Men så det forvirrende da at du plutselig kommer inn på en nettside for å komme videre. Der må du kanskje, det kanskje ikke fokus på
bli med knappen når du bruker skjermleser og sånn, det var nok til å vippe ganske mange av pinnen altså. Så det jo I den eldre gruppa spesielt, det nok ikke så stort problem I universitetssektoren, men det ganske mange som faktisk ikke skjønner de enkle ordene da, når du ser på eldre brukere. Selv om det enkle ord på engelsk, så for eksempel mute kan være et ganske sånn ukjent ord for en del eldre. Og så så vi jo på, selv om folk skjønner hvordan de skal gå på telefon når de får et telefonnummer de ringer, så det vanskelig for mange da, å klare, I hvert fall når de må bruke syntetisk tale på telefon. Og taste inn telefon, sånne lange møteideer som du må for å komme med inn I møtene. Og så selvfølgelig trøbbel med lydinnstillinger. Spesielt for de som bruker PC og Mac, ofte, I hvert fall hvis du har et Bluetooth headset, eller hvis du har flere lydkort. Vi hadde ganske mye trøbbel med det. Det så mange innstillinger at folk går vill I dem. I universelle prosjektet så hadde vi ikke brukertesting I samme grad, men der testet vi mer det tekniske om ting faktisk var tilgjengelig. Og som Kjetil sa, så var det Zoom og Teams vi testet der. Og vi så også litt på, I tillegg til det tekniske, så brukte vi den erfaringen vi hadde også til å si noe om det pedagogiske og leste oss opp litt. Og vi skulle jo da lage en konkret veileder som vi har lagd, og den jo publisert også. Kommer lenken til den senere. Det var jo ikke så veldig rart da at vi kom fram til mye av den samme konklusjonen som vi allerede hadde kommet fram til I kampprosjektet. Og det jo at både Teams og Zoom universelt utformet, kan vi si. Med et forbehold om at vi ikke testet webgrensesnittene til de to programmene. Teams har jo et godt fungerende webgrensesnitt på den måten at du kan gjøre det meste. Zoom anbefaler jo ikke å bruke webgrensesnittet, egentlig. De verktøyene har litt ulik funksjonalitet. Det veldig synlig hvem som har vært lengst I det markedet med digitale møter. Men I de siste månedene, hvis dere har fulgt med på det, så ser dere at det ikke lite ressurser Microsoft har puttet I Teams I de siste månedene. Så de haler jo litt innpå da, med mye av funksjonaliteten. Men en av tingene som skilte seg kanskje mest fra hverandre, var det med løsninger for teksting. Visning av PowerPoint var en annen ting som var veldig forskjellig, altså veldig stor forskjell da, på de to verktøyene. Vi hadde en masse møter sammen, hvor vi gikk gjennom en testplan. For å sjekke hvordan fungerer den funksjonen I det ene verktøyet, og hvordan fungerer den I det andre verktøyet. Jeg har glemt selv, for nå lagde jeg denne her for noen dager siden, men jeg sa jo at noe av det som skiller seg mest løsningen for teksting. Der det jo sånn at Teams ikke har noen funksjon for manuell teksting per I dag. Der finnes det foreløpig kun automatisert teksting, og foreløpig bare på engelsk. Men som noen sikkert vet, så norsk nå kommet inn. Ja, kanskje det allerede finnes norsk teksting i webgrensesnittet. For det finnes jo allerede på PowerPoint og sånt som dere kanskje allerede har fått med dere. Nå har ikke jeg testet den tekstingen veldig mye, men de som jeg har pratet med som har prøvd funksjonen, de sier vel at det foreløpig et stykke igjen, for det godt nok I praksis, men det I hvert fall på gang. Så vi håper at Microsoft videreutvikler, at det ikke bare stømt, og så lar de det ligge lenge. Visning av PowerPoint det andre som skiller seg veldig mellom Zoom og Teams I forhold til tilgjengelighet. Mens I Zoom kan du dele PowerPoint sånn som jeg gjør nå. De som sitter med en skjermleser for eksempel får ikke noe mer enn det jeg sier. Det bare et
blankt bilde. De ser kanskje ikke at det skjermdeling på en gang. Mens i Teams så blir det faktisk delt på en helt universell måte, sånn at de som bruker skjermleser, de kan følge med på presentasjonen. Og det faktisk noe som muligens noen må lære å bruke det kanskje. Men det noe som når man kan det fungerer helt suverent, gitt at presentasjonen universellt utformet da. Det blir jo litt sånn dritt inn, dritt ut. Altså, det går ikke an å lage en kjempedårlig presentasjon, og så regne med at da man deler den i Teams, så blir den bra. Sånn er det ikke. Men en sånn type presentasjon som dere ser nå, som superenkel, da, det jo bare punkter og dritkjedelig. Det ikke video og ingenting. Den vil bli helt lesbar og helt fin i Teams. Tone, hvor lenge var det vi skulle holde på igjen? Skal vi se? Nå skal jeg prøve å huske det selv også. Jeg mener du hadde 40 minutter, så du skal drive på en stund til for å si det sånn. Du har 20 minutter igjen. Ja, det veldig bra, for da har jeg bare passet på at Therese Kjetil får tida si på slutten, for han skal avslutte. Men vi har i hvert fall kommet frem til da, ved å se på teknisk hvordan ting fungerer, og brukt en del, som jeg sa, erfaring fra KAB-prosjektet, fra ting med LTV, ting universell vet, så har vi laget da, en tips på hvordan du kan gjennomføre seminarer, og hvordan du kan gjøres universelt utformet. For de som mest interessert, hvis noen helt, litt spesielt interessert, så har vi også en del mer spesifikke kommentarer til det vi fant i Zoom og Teams da. Her ser dere lenken til rapporten. Universell.no /Zoom og Teams i ett ord. Morten? Ja. Det er min litt umiddelbare, raske lenkebeskrivelse. Det er motsatt, for det er som har gjort det er motsatt. Det er universell.no, Teams og Zoom. Det var det så, det er sånn, Teams og Zoom, ja. Tar for meg 98% av det. Ja, jeg bare tok det for god fisk at den var rett, så jeg har ikke sjekket den. Men den kan vi jo rette, så kan Tone legge ut den riktige lenken. Jeg sa at vi lagde noen veiledninger, noen huskelister, og de er jo enkle. Altså det er meningen å hjelpe de som kan lite her. Og ikke de som allerede kan kjempe mye. Der tenker vi også at det er lett, og hvis det er noe helt spesifikt du lurer på. Finnes det automatisert teksting i Zoom, for eksempel? De klarer å google seg opp til det. Bare for å ha sagt det, så finnes det altså. Det er en abonnementstjeneste, så går det an å automatisere teksting i Zoom på engelsk. Men noe av det viktigste fra begge prosjektene som vi så, det er å gjøre seg litt kjent med verktøyene før du går i gang. Ellers så blir det mye dødtid altså, i et webinar. Så er det viktig å bruke en god mikrofon, og den bør helst ikke dekke munnen. Nå er det jo veldig mange headset i dag som ikke har noen mikrofon foran munnen. Å finne et sånt bra headset, det er i hvert fall en løsning på for minst mulig som dekker til munnen i forhold til at noen kan ha nytte av å lese på munnen. Selvfølgelig, du skal forklare det du viser. Du bør tekste møtene hvis det er ukjente deltakere med, og særlig hvis du vet at det finnes mennesker med nedsatt hørsel med. Det er jo ikke nødvendig kanskje å tekste et møte hvis det er et internmøte i det firma du jobber og du kjenner alle som er med. Men et webinar som typisk mange er med på, så er det nesten garantert at noen vil ha nytte av teksting. Så vi at mange foredragsholdere sånn i universitetssektor og sånn, de skrudde ikke av skjermdeling når det var diskusjoner, så det tok vi med som et tips da, for vi så jo at det gjorde jo i hvert fall nærheten til
deltagere større, sånn som Tone var inne på at du synes det var langt til deltagerne enda hun så noen. Det blir i hvert fall bedre når du skruer av presentasjoner, når det diskusjoner og sånt i en forelesning. Så det et område hvor vi bare vet at mange får trøbbel. Igjen, det jo blinde som har mest utfordringer i et visuelt brukergrensesnitt. Både fordi at de ikke ser skjermen, vi hører ett og ett ord med med syntetisk tale, og de kan lese to, tre, kanskje bare ett punktskrift her om gangen. Så det klart å følge med i en chat når den bare raser av gårde, det fryktelig vanskelig. Og det også litt vanskelig å få lest den opp, for det kan du nå stort sett i disse verktøyene. Du kan få lest opp det som kommer inn på chatten. Men når det da kommer opp på andre som prater, så det vanskelig å følge med. Så et ganske viktig poeng, synes vi da, det at den som møteleder faktisk gjentar viktige ting som kommer i chatten. Så bør det gis beskjed om at møtet tas opp. Det det ikke nødvendigvis så lett for alle å få med seg. Og send gjerne ut presentasjonene på forhånd. Så det ikke noe rakettforskning vi har kommet fram til i de retningslinjene. Men allikevel så har vi fått respons på at det har vært nyttig for mange da, som ikke inne i feltet i det hele tatt. Det mye av de samme huskreglene eller vi har satt opp for deltakere. Ikke minst å teste på forhånd. Det som vi har sett kan gjøre veldig stor forskjell på tryggheten til folk, det at de vet veldig godt hvordan de får skrudd av og på mikrofon og kamera. Det gjør ofte møter også mye mer behagelig å delta i, da, når i hvert fall folk kan mute seg når de ikke skal si noe. Men i og med at mange da bruker skjermleser og andre typer hjelpeteknologi, så kan det være viktig å sette seg litt inn i det på forhånd, så vi kan skru ting av og på. Så prøver vi å redusere litt chat. Det jo litt sånn med, litt med delte følelser da. Vi vet at chat veldig vanskelig for mange å følge med på. Og det kan være vanskelig for dyslektikere, det kan være vanskelig for synshemma. Jeg vil tippe at det kan være vanskelig for hørselshemma, som må følge med på teksting av det som sies. Og det kan jo komme, det kan flamme av chatmeldinger i store forelesninger og sånt. Altså, vi snakker ikke sånn to-tre chatter hvert tiende minutt. Det kan være hundrevis av chatter i løpet av en sånn forelesning. Eller hundrevis av meldinger da, kan virkelig flomme over, og det har jo annen forskning i koronatiden vist at det noe av det som faktisk gjør at studenter føler at de på en måte har et nettverk. At det viktig for mange da, med den chatten. Så derfor er det jo vanskelig å si ikke bruke nå. Men nå vil jeg jo tro at mange, altså i Zoom kan jo sende private meldinger. Det reduserer støyen en del. Det har du ikke kunnet i Teams frem til nå, men jeg mener at det på vei ut. Så at noen kanskje allerede har fått det. Så det i hvert fall en måte når du liksom skal spørre om vil du være med på stranden i kveld, eller var det kult på festen i går, eller til noen spesielle, da, at du ikke distribuerer dette absolutt alle sammen. Så vi har da laget noen generelle tips som går på lyd, bilde og teksting, chat, skjermdeling, og så en ganske utfordrende punkt da, som man nærmest kan holde på med i det uendelige, men jeg har sagt litt generelt om å bruke andre programmer, for det er ganske vanlige forelesninger. Og det ganske vanlig kanskje en del andre typer møter også.
at du drar opp for eksempel Excel, eller du drar opp en sånn tavle man kan tegne og skrive på. Du gjennomfører noen quizzer eller noen meningsmålinger. Så digitale møter jo ganske mye mer I mange sammenhenger enn bare selve det verktøy du distribuerer lyd og bilde med. Så det har vi sagt noe om, og vi har testet blant annet Mentilit, som sånn quizverktøy som Kjetil og Elinor liker veldig godt. Liker faktisk veldig godt det også. Fordi det vet vi mye bruk. Og så det dokumenter da, som selvfølgelig også I mange sammenhenger ganske viktige I forhold til digitale møter. Enten det ting man har sendt ut på forhånd som man skal diskutere, eller om det ting som man bruker underveis. Så vi for å få til et virkelig universelt utformet møte, så det ganske mye mer som skal til på mange møter enn bare Zoom eller Teams. Og det veldig lett å glemme det, altså. Så jeg sa jo da igjen, at, for å bare oppsummere det, for det blir jo det samme som for CAB, at Teams og Zoom universelt utformet, ja. Det hovedkonklusjonen. Men det betyr da ikke at programmen enkle å bruke for alle, for når vi snakker om universell utforming, så mener vi jo I stor grad VKG og tilgjengelighet. Det ikke brukervennlig for alle. Teams for eksempel jo et program som har ganske mye mer enn bare møter. Det jo da Teams med kanaler, det aktiviteter og chatter, veldig lett å gå seg bort. Jeg vil tro at mange som har brukt Teams for første gang har klart å gå seg bort. Det klart med mange funksjonshemninger så det mye enklere å gå seg bort. Enten du bruker skjermleser, har kognitive funksjonsnedsettelser, har bevegelseshemninger som gjør at du ikke kan velge like fort som andre. Så jeg tror det der med å gå seg bort, det blir litt mer drastisk da. Vanskelig å finne tilbake igjen. Det har jeg sett I Teams-møter med andre veldig oppegående folk også. Så selv om verktøyene universelt utformet, så det ikke sånn at de enkle å bruke. Nå jo dere en del av UU-menigheten, så dere vet jo at brukervennlighet og tilgjengelighet ikke helt det samme. Jeg kan egentlig ikke gjenta det nok, da. Og jeg sa noe på et sånt tilsvarende møte jeg hadde I en sånn meetup, at jeg tror for forelesere generelt, eller for egentlig nesten alle helt generelt, så mange hjelpemidler, eller mye hjelpemiddelteknologi, så sykt komplisert at det nesten umulig for folk å skjønne hvor lite som skal til for å rote seg bort, eller ikke skjønne noe. At det en utfordring som gjør at selv om verktøyene universelt utformet, så det ikke enkelt å bruke. Nå har jeg gjentatt meg selv mange ganger nå. Kanskje det veldig viktig. Da skal jeg overlate ordet til figuren Kjetil. Du veldig bra det her, Morten. Og du inne på en ting med at folk roter seg bort, og det den mest brukte setningen I digital undervisning våren 2020 har vært, hører dere meg? For folk usikre på bruk. Og så blir man mer vant. Og det du nevner her om digital støy, da, som vi har valgt å kalle det, det
helt utrolig viktig, og det jo det der hovedbudskapet egentlig ligger litt I det vi har gjort etter at vi fant ut at ja, alt det her, dette kan brukes, og så det jo å prøve å gjøre det best mulig, og det jo egentlig pedagogikk. Det handler jo da om både teknikk og pedagogikk, og altså, som sagt, det handler om struktur, det handler om tempo, støy, møtelengde. Jeg var selv I et stort møte med 35 stykker her på torsdag forrige uke, som varte I 6 timer. Det litt spesielt, men det har blitt litt standard akkurat nå, da, stakkars SAS og Norwegian, men vi ser jo det at sektoren går veldig mye mer I denne retningen nå, og da møtekultur et helt essensielt virkemiddel for at du kan si at noe universelt utformet, så handler det ikke bare om teknikken, men det handler om bruk. Og det jo der utfordringen ligger, tenker jeg, akkurat nå. Det rett og slett fornuftig og god bruk. Og det gjelder jo alt egentlig, altså fonta og setningsbygning og bakgrunn og opplysning, og de her gode pedagogiske ferdighetene må overføres til det digitale. Vi var jo delvis I kontakt med HLF og tips når det gjaldt det her med universell utforming og digitalt læringsmiljø og nettbasert undervisning og hørsel. Og det klart at sånne tips kan man også si om også andre som har utfordringer. Og så tenker jeg at det viktigste budskapet vårt da, til undervisnings- og utdanningssektoren, det å lese og lære det her. Jeg tenker også et sånt eksempel som, Morten, dere har jo skrevet blant annet om, oi, der forsvant presentasjonen. Sorry, det var min skyld. Ja, det bra. Helt greit, Morten. Men nå data nesten helt ut. Men den pedagogiske bruken er altså sånn, så essensiell. Og det vi skriver om litt mer om det her, og som Morten sa, så de vil jo teste Menti og som et stort alternativ til Kahoot, som har vært veldig mye brukt. Vi har jo hørt litt om Kahoot og universell utforming. Det jo litt å gjøre der også. Men Menti da, som hjelpemiddel, det kommer vi med en rapport på nå om ikke så alt for lenge, som vi sikkert kan ta opp og diskutere også I det her forumet. Så Marte, jeg vil bare si det at Marte Wale fra HLF har stilt et spørsmål på Q&A, og da tenker jeg skulle svare på den, for hun lurer litt på hvorfor vi ikke bruker Zoom-vinduet til teksting. Og det jo blant annet på integrasjon og sånne type hurtigtaster, og en del av det her som brukes av de som driver med skrivetolking. Det helt avhengig av hurtigtastene, og integrasjonen der foreløpig ikke kjempegod når det gjelder å koble sammen programvare. Det teknisk mulig, men vi må rett og slett se litt mer på det, altså. Og fint at dere en pådriver der. Skal se, Morten, nå husker jeg ikke om vi har noe mer etter det her. Vi hopper og ser om den veien videre, ja. Vi har jo sett at noen få tusen, men det faktisk en god del nedlastinger av veilederen på nett. Og så ser vi at både Zoom og Teams utvikles jo I rasende fart, og det jo bare å vente på en del ny funksjonalitet, og de har jo tatt universell utforming og brukervennlighet og hjelpemiddelteknologi på alvor I det her. Til slutt der, siste punkt, på den der sliden på veien videre, det jo da sånn hovedutfordringen ligger å gå fra teknikk til pedagogikk. Og det trenger vi egentlig all oppmerksomhet rundt. Det beste jeg kan si på slutten her. Så jeg skal ikke si noe mer enn det, Morten. Du har jo lagt frem det her på en god måte, og vi har egentlig igjen bare 2 minutter, så da sikkert Tone happy og får ned pulsen. Få ned pulsen, ja. Takk. Takk til dere to. Det var virkelig, virkelig interessant. Og som sagt, midt I blinken I den perioden her, det snakket om en veileder som kom til riktig tid. Nå må vi bare også få den ut nok til folket, slik at den faktisk blir tatt I bruk. Alle disse gode tipsene deres. La meg si det sånn, den lå veldig til grunn for valget av Zoom til det møtet her, blant annet. Det er noen som har spurt om breakout rooms. Jeg har svart ja. I chatten, men for de som ikke da har chatten eller har lest chatten, så testet vi breakout rooms I Zoom, og det helt uproblematisk. Det ordner seg selv automatisk.
og man får beskjed i Teams, så må man bruke noe som heter kanaler. Og så kan man trikse det til med å opprette litt forskjellige kanaler som starter hver sin video. Det kan være et problem hvis du ikke tilhører den samme organisasjonen som Teams er registrert i. For der har Teams en helt annen innfallsvinkel, at lisensen er knyttet til bruk som gjerne er på ditt lærested. Vi ser for eksempel at det ikke er like lett når vi har NTNU-prosjekter, som vi av og til er med i, siden vi bor her. Og vi ser at andre universiteter ikke har den samme tilgangen i Teams som vi har, fordi at det er vi som er IRA. Og da får du litt trøbbel med det, spesielt her med kanaler og sånne ting. Vi har skrevet litt om det i rapporten. En liten sånn kjapp ting der, Kjetil. Kan du også kjapt forklare hva breakout rooms og kanaler da faktisk er, for de som ikke er kjent med Teams og Zoom på den nivåen? Veldig kort. Breakout room er hvis du som nå har Tone tenkt å ha et gruppearbeid. Det er jo veldig populært også i offentlig sektor med gruppearbeid. Da har man stått på. Men det kan du gjøre digitalt, og du kan opprette på forhånd, og du kan bestemme hvilke deltakere som skal delta i hvilke grupper, og det kalles i Zoom et breakout room. Så når host, altså verten som styrer showet, deler ut i gruppa, så får du bare beskjed om, vil du delta i breakout room, og så har det fått et navn, og så trykker du på ja, og så er du inne. Ja, Miro skal vi teste, Mona. Det står på lista. Jeg kom på en ting til, og det er jo at Tone klokelig nok har brukt webinarversjon, og den skiller seg litt fra Zoom-møte. Blant annet på hvilken funksjonalitet deltakere har, blant annet så kan man ikke chatte direkte mellom deltakere i webinarversjon. Da får du med alle andre også, bare så dere er klar over det hvis dere har private anliggende dere har lyst til å diskutere. Så vær obs på det. Yes. Nå skal vi se om det kommer noen sånne dype hemmeligheter her om hva var det for noe, Morten? Det var sånn badeferier og fester som har skjedd i helga, ja, som blir delt. Og det skjer jo ting hele tiden, så at det har jo også kommet breakout room i Teams nå, men det har ikke jeg rekt å se på enda. Det blir interessant å sjekke. Ja, det var jo en stor mangel det har vært egentlig, da, for det, å bruke kanaler og sånt til det er jo alt for komplisert. Absolutt. Her kom det et kjapt spørsmål fra Kristoffer Lium som lurer på om dere har testet Teams på Mac. Jeg har testet på Mac, ja. Det er veldig sånn overordnet sagt, så er hele Microsoft 365-pakka like tilgjengelig på Mac og PC. Det er vel det at den store forskjellen mellom de to er jo at jeg vet jo at Kristoffer bruker skjermleser. Den store forskjellen mellom de to er nok at DOS er en litt mer avansert skjermleser enn VoiceOver er. Så enkelte ting, kanskje spesielt Excel og Word, da, er litt mer smooth på en PC. Men Teams er helt sammenlignbart, det er helt tilgjengelig. Og Zoom også. Ja. Han var tydeligvis ikke sånn veldig imponert, som han skriver her. Hvis man skal gjøre noe mer enn bare å delta eller avholde et møte. Kanskje det er litt erfaring og litt av det som jeg var inne på, at det er lett å rote seg bort. Hvis du, altså det er et, Teams er et verktøy som er et kjempegodt eksempel på det. Det er tilgjengelig, men ikke nødvendigvis enkelt å bruke. Så brukervennlighet versus universell utforming ifølge forhold til regelverket, så må vel settes litt opp mot hverandre til tider, dessverre. Yes, nei, men takk skal dere ha, folkens. Dette var veldig spennende. Jeg vil også tipse alle om å gå og sjekke både nettsidene til Universell og Media LT, for der er det mye spennende informasjon også om andre prosjekter de har gjort. Blant annet har du vel i fellesskap gjort et prosjekt om universell utformede videoer, som også er høyst aktuelt i disse tider. Så anbefaler at dere tar en titt på det, og det har vi også presentert på Unik tidligere, men det kan jo være det er noen nye deltakere her som ikke var der. Så takk til dere, folkens. Morten får vi høre mer til om ikke så alt for lenge. Han har en populær fyr i dag, så han har bare beholdt han på hele konferansedagen. Nå skal vi få høre om et prosjekt som fikk tilskudd av Bufdir i fjor, som går på moderne referansenettsted for testing og opplæring
av universell utforming på webb. Det Norsk Regnesentral sammen med firma Webstep som har har laget dette referansenettstedet og testet litt. Så da har vi Vegard fra Webstep og Til fra Norsk Regnesentral som skal gjøre dette her I fellesskap. Og jeg tror det Til som skal begynne, og det Vegard stakkars som da den heldige å få lov til å styre presentasjonen. Så får vi se hvordan dette går. Sier igjen, still spørsmål I Q&A, vi tar det på slutten. Og så følger vi opp. Velkommen gutter. Senere dere. Takk Tone. som allerede nevnt, så dette et prosjekt som vi fikk, som vi kjørte I fjor. Ja, mitt navn Anna Tilhøybakk fra Norsk Regnesentral, og så har jeg med meg Vegard Høgstø fra Webstep I dag. Vi kjører for så vidt også prosjektet videre I år. Det skal vi komme litt tilbake til senere. Men titlen på presentasjonen blir da altså clothesforall.net, og det det faktisk navnet det også navn på et websted, og da skriver vi ordet for med fire tall, og da har vi altså domennavnet, så dere kan gå inn der og sjekke ut det nettstedet selv. Og vi tenker at det et veldig bra nettsted for å lære om teknisk tilgjengelighet, og også bruke det I ulike sammenhenger. Vegard, hvis du går videre. Jeg har allerede, det må jeg kanskje starte med, jeg har allerede eller vi har allerede snakket om dette på et tidligere møte, meetup-møte. Så for de som har vært på meetup med oss tidligere, så det sikkert en god del repetisjon, men vi har også noe nytt. Og ja, Vegard og jeg, vi har tatt på oss de fineste buksene I dag, slik at dere får også noen visuelle godbiter. Skal vi se, jeg viser her et skjermbilde av Clothes for All, hvordan det ser ut når man kommer inn på en av landingssidene. Så da ser det ut som en nesten vanlig nettbutikk med logo øverst til venstre, noen menyfunksjoner med ulike valg. Man kan treffe vedrørende hva slags klær man ønsker å velge ut, og så har man da en rekke bilder med forhåndsvisning av klær, både for dame og herrer. Neste lysøk. Hvorfor har vi utviklet den løsningen? Det fordi vi, altså det starter jo med et konkret behov, og det behovet at vi ville ha noe til bruk i personbruker, tester, altså brukerprøvinger. Og da så vi på hva som fantes fra før av, og da fant vi ikke noe som møtte det behovet, så da utviklet vi vår egen løsning. Media LT har utviklet en ganske god test-suite, altså samling av ulike sider med tekniske tilgjengelighetsfeil, men da det snakk om enkelt feil som kan testes en og en om gangen. Og det var ikke noe som kunne brukes I en brukerutprøving. Det samme gjelder en løsning som gov.uk har. De har, altså for det første så hele deres løsning på engelsk, pluss at de har prøvd å stoppe alle, altså mest mulig tilgjengelighetsfeil inn på en eneste side. Man kan ikke velge ut enkeltfeil. W3C har da noe som ligner veldig. Det har for så vidt også noen ulemper, og en av de at det den, altså det lille nettstedet de har, det kun på engelsk, og for det første og for det andre så så ser man ganske fort at både design og innhold fra ja, hvis vi kan si fra forrige årtusen, I hvert fall, kanskje I hvert fall forrige 10 år da. Så det ikke sånn helt opp til, altså kjempemoderne.
Og det altså det vi prøver å gjøre noe med. Vegard, neste. Så derfor så utviklet vi vår egen løsning. Da fikk vi hjelp fra Universitetet i Oslo og OsloMet, som kom med innspill, fordi altså, vi tenker at begge lærestedene muligens har lyst til å forankre den løsningen i læreplanene sine, og vi har fortsatt en god dialog med dem omkring dette. Og så fikk vi prøvd ut, mens vi utviklet, så fikk vi prøvd ut dette med ulike typer brukere med funksjonsvariasjon, så de fikk da noen oppgaver og kunne prøve å løse de altså på det nettstedet, både med og uten tilgjengelighetsfeil. Og til slutt så ble de spurt om å fylle ut noen enkle spørreskjema hvor vi fikk tilbakemelding på hvor vi kunne måle brukeropplevelsen og fikk tilbakemeldinger på ulike forbedrings altså ting vi kunne forbedre. Neste lysverk. Så har jeg en liten oversikt over hva dette verktøyet vil jeg si dreier seg om. Så vi prøver å simulere en nettbutikk for klær. Sånn sett så skal det se ut som et ekte lite nettsted, og det skal være sammenhengende side. Man kan skal kunne gi meningsfulle oppgaver i brukerutprøvinger, og det skal ha et forholdsvis moderne utseende med nyere teknologier. Det var altså det som ikke er som ikke har blitt brukt i W3C sin løsning. Så da har vi altså bruker vi elementer fra HTML5, bruker en god JavaScript, og det skal fungere på ulike flater, altså nettbrett, mobiler og forskjellige altså store skjermer. Og et viktig poeng er da altså flerspråklighet. At per dags dato så tilbyr vi hele nettstedet på engelsk og norsk, og kan for så vidt forholdsvis lett utvides til flere språk. Vegard? Det viktigste er at vi kan initiere tilgjengelighetsfeil på hele nettstedet, og da er det sånn at det gjelder alle sider på nettstedet, ikke bare én side. Så det vil si at man kan kjøre sidene både med og uten tilgjengelighetsfeil, og det gir mulighet for å slå av og på enkeltfeil, og for å kombinere enkeltfeil til kombinasjonsfeil, altså kombinasjoner av feil. Og det gjør at altså det skjer umiddelbart, og det gjør at man da kan sammenligne før og etter en eneste feil har blitt introdusert, eller en haug med feil har blitt introdusert, og se på hvordan ulike typer tekniske verktøy og hjelpemidler reagerer på disse. Så da kan man for eksempel, jeg har skrevet her at man kan telle falske positive, det vil si at om man ser om noe har blitt flagget som feil, at det blir som ikke er feil, eller at feil har blitt oversett, for eksempel, av både mennesker og tekniske verktøy. Viktig poeng her også er at det hele kommer som under en open kildekodelisens og lisens til videreutvikling. Det ligger på GitHub per dags dato, så linken kommer sammen med presentasjonen når dere får den utsendt fra Tone. Og akkurat nå så er den jo under veldig aktiv utvikling. Det skal Vegard si noe om, men vi håper for så vidt også at den får litt, at den blir tatt opp i et internasjonalt utviklingsmiljø, slik at vi får inn flere utviklere etter hvert. Vegard? Så på en måte de hovedpoengene med hva som er egenskaper med Clothes for All, så er det her en oversikt over hva man kan lære om på det stedet, og så kommer jeg senere inn på hva man kan bruke det til. Så først og fremst så bruker vi jo, som allerede nevnt, en god del moderne webteknologi, så HTML5 har nevnt, CSS, JavaScript, altså en rekke andre teknologier, JSON. Så hele den oversikten som er nå, det er kanskje spesielt for
Altså for de mer nerdete av oss, altså utviklere, testere, muligens også ja, innkjøpere, hvem vet. Så når man driver og utvikler, eller har lyst til å utvikle funksjonaliteten på plattformen, så vil man komme inn på de ulike teknologiene som jeg allerede har nevnt, og man vil også komme inn på ulike typer rammeverk som Close for All har basert på, og der snakker jeg først og fremst om Node og React, men også Gatsby for eksempel. Jeg kan sikkert nevne flere litt senere. Og man vil også komme inn på ulike typer tekniske retningslinjer og ja, internasjonale standarder og tekniske anbefalinger og sånt, og da nevner jeg i fleng altså Web Content Accessibility Guidelines, så har vi Accessible Rich Internet Applications, vi har ulike typer anbefalinger fra Web Accessibility Initiative, vi har der har vi Accessibility Conformance Testing, regler for det, og en rekke andre anbefalinger. Når jeg snakker om verktøy, så tenker jeg først og fremst egentlig på tilgjengelighetssjekkere, men også for eksempel ulike typer validatorer, altså validatorer for web-tilgjengelighet, à la WebAIM for eksempel, altså både tjenester og applikasjoner som kan laste ned på sin egen PC. Neste søk. Og når jeg snakker om tekniske hjelpemidler, så tenker jeg først og fremst på skjermleser, men da er det jo en haug med andre skjermforstørrelser. Jeg har nevnt sikkert, så har vi hodemus og tastatur egentlig, og ja, en rekke andre. Ettersom dette her er tett knyttet til ettersom tekniske hjelpemidler og verktøy ikke står i rommet altså helt for seg selv, men blir som oftest brukt, så er man også der innom metode. Så for eksempel, hvordan bruker man de verktøyene i en brukertest? Hvordan kan, hva skal jeg si, er eksperter faktisk så gode slik at de fanger opp ulike typer feil, så her er det altså veldig nyttig å både trene og evaluere eksperter og mennesker. Det samme gjelder for så vidt også for, da, som nevnt, maskiner og applikasjoner. Så vi ser at der lærer man om både brukertest, eksperttest, maskintest og så videre. Og for å heve det kanskje ett eller to hakk, så altså litt mer generelt sagt, så vil jeg si at man lærer veldig mye om brukerdiversitet. Man kan skape empati for bruker med funksjonsvariasjon, og lære om nedsatt funksjonsevne, og man lærer en god del om teknisk tilgjengelighet og universell utforming generelt. Vegard? Så nå har jeg oppsummert det som man kan lære om på dette nettstedet. Det er altså et ganske stort bruksområde, og jeg var allerede inn på det å injisere tilgjengelighetsfeil, både enkeltfeil og kombinasjonsfeil. Og da ser man kan man se en umiddelbar effekt av tilgjengelighetsfeil dersom den feilen er synlig. Men det finnes også en rekke skjulte effekter, for eksempel når man for eksempel slår på en regel som går på at man skal injisere en link for å hoppe til hovedinnhold på en webside som ikke vil være der dersom den regelen ikke er slått på, så vil man ikke se det umiddelbart visuelt på nettsiden, men man vil jo oppdage den feilen ganske fort ved hjelp av en skjermleser for eksempel. Så det er et godt eksempel på de skjulte effektene. Så da kan man bruke nettstedet for å validere både automatiske sjekkere og semi-automatiske sjekkere, som nevnt. Og man kan trene eksperter og for så vidt også validere, ja, eller evaluere disse. Se på om de finner alle de feilene som har blitt introdusert. For å
ja, lukke hele den cirkelen, så kan også Close for All brukes for å gjennomføre brukerevalueringer. Det var egentlig faktisk vårt viktigste formål med det. Så da kan vi for eksempel si bruk det, altså gå inn på siden, se på det og det plagget, kjøp det, gå gjennom hele betalingsprosessen, se at det havner i handlevogna di og så videre. Så ting som gir meningsfulle oppgaver, de bruker evalueringer. Jeg tror nok det var nok snakk om det, så da skal vi ha en mer hands-on demonstrasjon av sidene. Og da er det Vegard kommer inn i bildet. Ja, hei hei. Nå skal jeg se om jeg klarer å bytte til den nettsiden. Ser dere det nå, eller må jeg gjøre noe mer for å bytte det? Ser du? Ja, supert. Ja. Vet jeg. Jeg tuller. Jo. Nettsiden har dere sett litt her tidligere tilvist det. Den ble laget før jul i fjor, så det er derfor det er før julsalg fremdeles. Men jeg skal bare kort gå litt gjennom siden, så dere kan se hva dette er. Da kan vi hoppe nedover her. Vi har en opplistning av forskjellige produkter. Her ser vi forskjellige kjoler for kvinner. Går vi inn på den lenken, så får vi opp en produktside. Per nå så har ikke vi så mange alternativer vi kan velge her. Vi kan velge størrelse. De bør sikkert oppgis i andre formater etter hvert, men poenget er her. Vi kan legge til et produkt i handlekurven. Altså jeg har lagt til et produkt tidligere, så vi har nå to produkter i handlekurven. Vi kan gå til kassen, som ikke er veldig fin, men vi får en opplistning av produkter. Kan gå videre til en standard check-out-løsning for en nettbutikk. Kan gå til betaling. Så har jeg juksa litt, så jeg slipper å fylle ut mine egne bankkortdetaljer her for å gå videre. Og da fullført et kjøp. I tillegg... Du kan kanskje altså si noe om at man ikke trenger å legge inn sine bankkort? Ja, selvfølgelig. En ting som med dette nettstedet er at det er laget for å ikke lagre noe data. Vi sender ingen data til noen server. Alt sammen ligger i nettleseren din. Sånn at... det ikke skal være noe personvern hensyn å ta her når man tester med forskjellige personer. Hvis vi går tilbake til forsiden, så snakket jo til om det at du kunne skru av og på regler. Da har vi oppe i menyen, helt til høyre, så har vi en sånn knapp for å åpne regelsett-velgeren. Der har vi en rekke regler, alle sammen er strukturert etter VCAG suksesskriterier, sånn at vi kan se at noen suksesskriterier har flere regler, og noen har bare en regel til knyttet seg. Her kan vi velge å skru over på alle, og der ser vi at vi ser en umiddelbar endring på siden. Her senket vi kontrasten blant annet, det er det vi ser visuelt. Så hvis vi ser på siden nå, så ser vi at tekster er en mye lysere farge på dette ikke så veldig fine salgsbanneret vårt. Så har vi en veldig lysgrå tekst på en grønn bakgrunn, som sikkert mange vil slite med å se. I tillegg så kan vi velge å skru av og på enkeltfeil, hvis man da vil bare se effekten av å skulle av en enkelt feil. Ja. Vi jobber også nå med å lage en liksom landingsside for denne portalen, eller hva vi skal kalle det. Den er ikke veldig fin foreløpig. Det er en del av det vi jobber med nå i fase 2, som vi holder på med nå. Men denne tanken er at vi skal ha da mer lenker til
resurser rundt nettstedet. Og vi kan gå og ha da lenker også direkte inn på de forskjellige oversettelsene av nettstedet. Bare for å bryte litt inn, Vegard, så har vi gått litt over tida nå, så hvis dere kan begynne å rulle av runene. Vi skal gjøre det. Da kan vi gå tilbake til presentasjonen, for det var egentlig det jeg skulle vise på selve nettstedet. Ja. Reglene gikk vi gjennom nå. Som sagt, vi, i første fase som vi gjennomførte i fjor, så hadde vi 6 feil fordelt på 5 suksesskriterier. Nå er vi foreløpig oppe i 10 feil. Og planen er å legge til legge til feil for alle suksesskriteriene i VKG 2 igjen. Litt ambisiøst mål, men det tror vi kommer i mål med. Og her ser vi da et sånn før- og etterbilde, der vi har skrudd av en sånn regel. Jeg kan bare forklare det at når en regel er på, så følger vi suksesskriteriet. Og når vi skrur av en regel, så vil vi da legge til feil, eller bytte ut en tilgjengelig komponent, men ikke tilgjengelig komponent. Så på det øverste bildet så er reglene på. På det nederste så er de skrudd av, og vi ser at kontrasten er blitt dårligere. Her har vi listet opp de 5 suksesskriteriene vi hadde med i første fase da i fjor. Med ikke-tekstlig innhold, tekstalternativ altså. Minimumskontrast, en lenke for å hoppe forbi innhold, altså en sånn såkalt skip-link på engelsk. Og så hadde vi en regel for at vi skulle markere hvilket språk siden var i. Nå legger vi det altså til resten av reglene i VKG 2. I tillegg til at vi skal kunne teste dette nettstedet, så ønsker vi også at nettstedet skal være en base for å lære om best practices i webutvikling. Så vi har da begynt på en style guide, eller et komponentbibliotek, der man kan gå inn og se på de forskjellige komponentene som brukes på nettsiden. På hvordan de bør lages på en tilgjengelig måte. Vi vil også skrive litt om de valgene som er tatt, og så vil vi også lenke til der vi har lånt kodeeksempler fra andre. Vi har blant annet blitt inspirert av Hayden Pickerington sin Inclusive Components, Scott O'Hara sin Accessible Form Components, og så videre. Til jeg har vært innom litt på teknologi. Nettsiden er bygget på Gatsby og React. Sånn at det blir da bygget som en såkalt statisk nettside, som hostes på Netlify. Dermed så krever det er ikke noe problemer med for stor bruk av nettsiden, for eksempel. Da. Selv om sjansen for at den brukes så hyppig er kanskje så stor. I første fase så bygde vi stylingen med ren CSS. Der er vi i en fase nå der vi migrerer over til SAS. Av litt årsaker for å støtte eldre nettleser som IE11. Fordi vi brukte mye CSS-variabler da, for de som er utviklere som ikke støttes der. Styleguiden er bygget med noe som heter DocSet. Det er bygget mye på React i hvert fall, så det passet veldig for de tekniske valgene vi har gjort ellers. Og bygges av Gatsby, og hostes da sammen med nettsiden, men på en under URL. Vi har lagt inn automatiserte tester, enhetstester med Jest. Så har vi integrasjonstester der vi tester for eksempel et fullt kjøpsløp med Cypress, og så kjører vi da X-Core i de forskjellige stegene gjennom dette løpet for å teste at vi ikke har tilgjengelig feil på denne siden. Nå skal jeg ikke love at de ikke har noen feil. Blant annet så var det veldig gøy her tidligere i uken, når vi fikk vår første GitHub-issue fra noen vi ikke har peilen på hvem er. De har vært inne og testet nettsiden og funnet en feil med nedtekstlistene våre.
Men det er også en ting som vi da i utgangspunktet ønsker å fange opp i de testene. Som nevnt så er vi nå i en fase 2. Vi fikk tilskuddsmidler nå i år også. Så nå holder vi på å legge til nye regler for VKG 2.1. Som en del av det så kommer vi også til å legge ut litt videoinnhold, sånn at vi kan ha da regler for de sekretærkriteriene som omfavner video og audio. Vi jobber med å bedre strukturen på dokumentasjon og innhold, sånn at det er lettere for andre å komme inn og bruke nettsiden. Få litt mer innføring i hvordan nettsiden kan brukes, hvordan den er mulig å utvide. Og gjerne også få inn litt oppgaver som man kan bruke i en opplæringssammenheng. Nettsiden er for allerede brukt i en workshop på NDC, i en sånn virtuell konferanse nå i vår, som er veldig gøy, med suksess der. Og vi driver også en litt refaktorering for å gjøre komponentene mer gjenbrukbare, der tanken er å også kunne publisere tilgjengelige komponenter i et såkalt NPM-bibliotek, så andre kan ta de i bruk på sin nettside uten å måtte gjøre alt for mye arbeid selv. Liksom veien videre, eller en potensiell fase 3, så en liten tanke der å lage forbedrede sider, bedre produktbeskrivelser, kanskje bedre kampanjeløsninger, forbedre handlekurven og så videre. Flere sider, flere komponenter, sånn som innlogging, beregning av transportkostnader, søk og så videre, kan også være interessant. Også legge til flere produkter, og så håper vi da, hvis vi får litt mer gjennomslag internasjonalt, at kanskje noen kunne tenke seg å oversette flere språk, som fransk og tysk, spansk og så videre. Hvis vi er ambisiøse. Da var jeg ferdig. Jeg ser Tone utålmodig nå. Ja, flott. Vi går 10 minutter over tida, så det er ikke helt optimalt. Men vi har fått inn ett spørsmål. Ja. Espen som lurer på, nå, dette må jeg bare lese hele greia på, kun sort sirkel mot mørk grønn, nei, mot grønn bakgrunn er vanskeligere å se enn når den er sort i midten med hvit sirkel utenpå, og på nytt sort sirkel ytterst. Hva tenker Vegard og til om dette? Da antar jeg at han da mener denne regelmotoren, er det det? Jeg tror det, han er inne på produktsiden og velger en størrelse der, tror jeg. Aha. Ja, det kan godt være. Ja, det stylingmessig så har vi nok en del å jobbe på der. Men skal vi se, jeg så ikke helt... Jeg skal bare finne det spørsmålet. Den står på Q&A. Ja, jeg skal bare se om jeg er klart å finne den her selv. Der. Mm. Kun sort sirkel mot grønn bakgrunn. Grønne bakgrunn, er det på knappen, eller? Altså, de størrelsene er jo riktig. Det er jo sort sirkel inn, hvit med en sort sirkel utenfor igjen. Ja. Men det så jo ut som de der du skrur av og på regelverket. Der var det jo grønt. Så det er jo kanskje ikke det tydeligste i verden. Nei, det kan jeg si at det har vi noe å jobbe med. Så det takker for det innspillet, og så skal vi få fikse det. Yes. Kjempebra. Så har vi også Mona som har sendt en greie der gikk til alle paneldeltakerne. Hun har lagt ut en liste til noen nettsider som kanskje skal være nyttig. Som går på klarspråk i digitale selvbetjeningsløsninger. Det høres absolutt ut som en lenke som er for jeg skal sjekke ut, så anbefaler jeg flere å se på den. Da sier vi takk til og Vegard, og så er vi tilbake igjen til Morten. Beklager, Morten, vi er litt grann på overtid her, men vi fortsetter og ser hvordan dette går. Da skal Morten si litt om et annet prosjekt som de i Media LT har jobbet med, som er universell utforming av rammeverk og innhold i LMS-en Canvas, som brukes mye på universitet og høyskoler. Han sier sikkert litt mer om hva Canvas er også i presentasjonen sin, så skal ikke jeg maltraktere det helt. Vær så god, Morten. Takk.
Jeg skal prøve å ta inn noe av tiden. Var det 20 minutter som har satt av til meg nå? Nå har vi satt av 20, ja. Stemmer. Ja, jeg skal prøve om jeg kan ta inn noe. Da skal jeg dele skjermen bare her. Sånn. Ja, Canvas er jo da et LMS, som det ofte kalles Learning Management System. En løsning som typisk brukes for å lage og delta i digitale kurs. Og vi har da sett litt på universell utforming i Canvas, og da er det egentlig tre hovedområder som er viktige. Det er det som kalles for Canvas student. Det er jo det studentene ser da. Og i parentes der står det rammeverk, for en ting er jo da Canvas som et LMS. Det andre er jo det brukergenererte innholdet, eller det da lærerne faktisk produserer og legger inn i Canvas. Så har vi også sett litt på kursproduksjonen. Det er jo selvfølgelig litt begrenset av hva vi rekker i et sånt prosjektstørrelse unikt. For det å se på alt på innholdsproduksjon, det er veldig, veldig omfattende når du skal se på universell utforming ned på et litt sånn detaljert nivå. Men vi har sett på også produksjonsmodulen av Canvas, det har vi gjort. Hvis jeg skal begynne med Canvas student da, som er for så vidt det enkleste, nå snakker jeg da egentlig om rammeverket. Så vi på det ved hjelp av å søke på internett. Vi gjennomførte også en spørreundersøkelse for å få litt hands-on erfaring fra studenter, for vi hadde ikke kapasitet i det prosjektet her til noe sånn særlig brukertesting. Jeg skal ikke si så mye om den spørreundersøkelsen, den var vel egentlig ikke så innmari vellykka. Det er veldig vanskelig å få studenter til å svare omfattende, jeg skjønner jo det. Jeg tror ikke jeg hadde gjort det selv som student heller, men fikk nok ingen, ja, cirka 20 svar. Og fellestråden er at folk sier at det er uoversiktlig, og det skal jeg komme litt tilbake til. Men vi gjorde også en ekspertvurdering av Canvas, og der kan vi vel, jeg tror jeg gjør det så enkelt som jeg sier at det, mye i Canvas-rammeverket er veldig bra. Det er universelt utformet. Det betyr ikke at de ikke fant noen feil. Det gjør de ikke. Det mest omfattende vi gjorde i Canvas-prosjektet var faktisk å delta i et vekttallgivende kurs. Det var rett og slett jeg som gjorde det. Jeg bruker skjermleser og representerer jo kanskje de som ofte har de største problemene. Da. Så vi tenkte gjennom å delta på en ordentlig kurs, sende inn oppgaver, lese pensum, svare på, altså det er jo en del dialog i løpet av et sånt kurs, hvertfall som jeg deltok på, så vil vi se, som er det praktisk mulig, er det faktisk greit å gjennomføre som blind da. I ekspertvurderingen så vi jo på VKG, altså på alle grupper. Og det er vel kanskje ikke så overraskende at hovedutfordringen i det kurset, det var jo innholdet. Det var det som kursholderen hadde lagd. Det var ikke selve plattformen. Det Canvas selv sier om sin egen accessibility, nå skal jeg prøve å lese, og selv om mange tror at jeg reser på punkt, så er jeg ikke det, men nå skal jeg prøve å lese her. Ensuring an accessible and pleasant experience to all users, regardless of disability, is key focus of Canvas. The Canvas platform was built using the most modern HTML and CSS technologies and is committed to V3C Web Accessibility Initiative and Section 508 guidelines. Så det er det Canvas selv sier om sin tilgjengelighet. Det kan jo høres ut som litt sånn reklamepropaganda, kanskje.
Men det stemmer faktisk langt på vei da. Og bekreftes vel av det Kjetil sa I forrige presentasjon da, at Canvas valgt av 21 av 22 høyere læresteder da. Hvor universell utforming har vært en viktig del. Jeg sa jo da at VKG det følges I hovedsak. Og som veldig mange andre firmaer så har Canvas fylt ut det som kalles VPAT. Det jo en selvevaluering av hvor tilgjengelig løsningen. Og hvis man leser den så ser man jo at de selv vet om at ikke alt helt VKG kompatibelt. Det stemmer med våre funn egentlig da. Ja. Hvis du prøver å vise en presentasjon nå, så ser ikke vi den. Gjør det ikke? Nei, vi ser deg. Det veldig hyggelig. Men hvis du har lyst til å dele presentasjonen... Og det sier dere ikke før nå? Det sier dere nå? Ja, men det bra. Jeg legger ikke merke til det. Det var en, kom I chatten her, og det et veldig godt poeng. Jeg visste jo at du hadde en presentasjon. Nei, men da vil jeg jo si det. Det der har fått en øvelse I muntlig... Følge med på muntlig presentasjon, for jeg har ikke laget noe jobb I å lage dette her til Stor Entertainment, så det bare punkter jeg har vist. Ja, ja. Så jeg har ikke gått glipp av noe, men nå ser du den kanskje da. Eller? Nå den der. Ja, og da var jeg jo kommet til det som heter VPAT, og det jo ganske ofte da, I hvert fall på seriøse store firmaer, hvis man skal vite noe om tilgjengelighet, søk etter VPAT, og så det... produktet du ute etter, så vil du finne veldig ofte ganske god beskrivelse på hva eventuelle problemer, eller kjente VKG-problemer da. Det jo litt forskjell hvor ærlig de da I de VPAT-ene. Jeg har inntrykk at Canvas en av de som har tatt dette skikkelig seriøst. Så VPAT til Canvas veldig sånn beskrivende for status. Så det litt eksempler på de utfordringene jeg møtte da I IKT I læring, som var det kurset som jeg tok. Og der det kanskje ikke så overraskende at grafikk uten alternativ tekst var en av de utfordringene jeg hadde. Da kan man, jeg jo en av de som ofte mener at mye grafikk kan skjules på skjermleser. Det gir meg nesten en bedre opplevelse. Enn når det liksom bare sånne meningsløse alternative tekster som uansett ikke gir meg noe merverdi. Men I IKT I læringskurset så var det mange eksempler på at grafikk uten alternativ tekst var et problem. Og det jo noe dere som produserer innhold kan ta med dere. For et eksempel som jeg har her, det jo Twitter-meldinger. Altså Twitter-meldinger som man bruker for å enten... formidle informasjon eller for så vidt begrunne det man sier. Det veldig lett å bare ta en skjermdump av den Twitteren og så legge den ut. Men der det da ganske mye mer tilgjengelig når man embedder en sånn tweet. For den kan inneholde veldig mye informasjon, sånn at det ofte ikke nok bare med en bitteliten alternativ tekst. Så det et eksempel som var et reelt problem med IKT I læring. Så det ikke så overraskende at det var masse video som manglet både teksting og synstolking. For synstolking var nødvendig på noe, men det var et kurs med veldig mye videomateriell som jeg fikk fullt utbytte også. Men et stort problem for et litt problem for meg, og et mye større problem for mange andre studenter som har litt mindre IKT-erfaring, det var at det var så mye da embeddet innhold, hvis det forståelig for alle, så innhold som du liksom bare tar fra andre nettsteder. Så det jo 6 forskjellige videospillere som ble brukt I kurset. Det klart, som for mange funksjonshemmede, så må jo da lære seg alle de 6, for de oppfører seg forskjellig med for eksempel talegjenkjenning eller skjermleser, selv om de kan se nok så like ut visuelt. Noen mangler kanskje alternativ tekst på knapper. Det gjør jo plutselig at da kan du hverken bruke talegjenkjenning eller skjermleser for å vite hva knappen til. Ja,
Et annet hovedproblem jo fremgangsmåter, og der det mye å ta tak i når det gjelder universell utforming i undervisningssektoren. Og det kjempeutfordrende selvfølgelig. For hvis du skal forklare i en video eller med tekst hvordan noe gjøres i et dataprogram for eksempel, så blir jo den visuelle forklaringen blir fort helt meningsløs for en som bruker skjermleser. Det var mye fremgangsmåter som var alt, ja, som var helt ubrukelig for meg i det kurset. Det var også mange forklaringer som brukte farger, som et sånt kjent VK-problem. Altså i bruken av selve løsningen da. Velg den grønne knappen nedenfor, og så det mange knapper, og du vet ikke hvem som den grønne. Så var det litt trøbbel med rett og slett rendring, eller hvordan innhold ble presentert. Enkelte sider var skikkelig hulter til bulter. For meg. Men et enda større problem var nok eksterne nettsteder, altså var lenket til voldsomt masse ressurser, og det jo også en styrke med webkurs eller onlinekurs, at du kan gjøre det. Samtidig så det også en uting å lenke til alt for mye av andre ressurser, synes jeg da. Jeg synes mye av innholdet burde vært lagt inn i Canva, sånn at du slapp å forholde deg til. Jeg vil tippe at det var snakk om 200 nettsteder. Det klart, når du bruker lengre tid på å bli kjent på et nettsted, så utgjør det faktisk et reelt problem. Da. Så jeg skulle ønske de som lagde online-kurs, de passet på å få med mye av det de ønsket å formidle der. Og var litt mindre revse med lenke, for det var ikke alt innholdet som det ble lenket til, som hadde så forferdelig fantastisk høy kvalitet heller. Men du må jo liksom, da, når du deltar i et kurs, så må du inn der for å sjekke ut. Synes jeg det i hvert fall. Det største tilgjengelighetsproblemet i selve Canvas-løsningen var faktisk å laste opp filer. Det var tett opp under umulig med skjermleser. Det var det største sånn rent tekniske problemet jeg hadde med å gjennomføre kurset. Vi så også på produksjon, og da brukte vi jo delvis det som heter ATAG, Authoring Tool Accessibility Guidelines, og det ikke noe veldig, det ikke en standard som så voldsomt, den ikke så voldsomt unik eller kreativ på en måte, for det den sier da, litt sånn flåsete sagt da selvfølgelig, det jo at brukergrensesnittet i verktøyet skal følge VKG, det innholdet du produserer skal følge VKG, og verktøyet skal hjelpe deg til å lage tilgjengelig innhold. Det ATAG oppsummert sånn litt flåsete. Så det så vi jo på. Det vi gjorde da, for å prøve å kartlegge litt grann noe som fungerer å produsere innhold, hvor tilgjengelig det? Det var jo å lage et lite kurs faktisk, så lagde vi et Canvas-kurs av den veilederen som Tone nevnte før i dag, den der universell utforming av video i undervisningssektoren. Og det var ikke vanskelig å finne eksempler på VKG-feil i produksjonsverktøy, det var det ikke. Det var blant annet ganske mye kontrastfeil. Men ikke voldsomt mye VKG-feil. Jeg hadde jo for eksempel ingen problemer med å lage et kurs når jeg slapp å lage innholdet, men bare hadde noe innhold jeg ville lage et enkelt kurs, altså var ikke det noe vanskelig, altså. Men det klart, jeg tror nok kanskje en med samme forutsetninger som meg, da, som bruker skjermleser som kanskje er lærer i engelsk eller i matematikk, men ikke nødvendigvis noe IT-menneske, ville nok ikke sagt at det var enkelt med skjermleser. Sånn at igjen så jo hovedkonklusjonen at det ikke nødvendigvis enkelt for alle, men det langt på vei tilgjengelig. Og det sier meg noe om at fokus nå
i stor grad burde vris mot å lage gode pedagogiske løsninger i webbsystemer. Vi vet veldig mye om hvordan vi kan lage tilgjengelig innhold. De som ikke lager tilgjengelig innhold, de kan i grunn finne de ressursene de trenger for å oppnå det. Og så får man bruke lovverk og andre metoder for å få de til å lage tilgjengelig innhold. Men det gjenstår veldig mye altså, i forhold til å lage brukervennlige løsninger for alle. Vi lagde jo en liten veileder i det prosjektet her også. Det liksom blitt en sånn trend å gjøre det. Den ikke rakettforskning den heller, som jeg sa i sted. Den veldig enkel, men viser rett og slett hvordan du gjør de viktigste tingene med Canva sin produksjonsløsning, Canva sin editor. Det finnes jo også verktøy i Canvas for å sjekke tilgjengeligheten av det innholdet du har lagd. På like linje som de aller fleste, eller alle egentlig, validator, så tar jo den de feilene som kan sjekkes av en maskin, tar jo ikke alle dem heller. Så den vel ikke så avansert som for eksempel Wave og SortSite og disse de største validatorene, men den gir innholdsprodusenter en del hjelp. Prøve å sammenligne validatoren i Canvas med noe som kanskje kjent for mange, så det sånn mer eller mindre på nivå med Office sin tilgjengelighetssjekk. Det sånn trend der det ligger. Da håper jeg har spart bittelitt tid. Det ferdig. Jeg tror du brukte nøyaktig 20 minutter, ja, Morten. Men det var det du hadde fått. Jeg slår liksom ikke helt feil det der. Men veldig bra og veldig spennende. Hvordan var det å være student igjen? Det synes jeg var veldig moro, faktisk. Jeg kunne godt tenke meg å fortsette å være det, jeg. Glad i nytt, jeg. Ja. Ja, det tenker jeg. Det er litt spennende, det er der å plutselig skulle på skolebenken igjen. Det liksom en litt annen setting. Ja, men gøy måte å faktisk gjennomføre det fra A til Å, da, fra alle sider av applikasjonen. Jeg synes det var gøy, og eksamen var det hele. Jeg sto. Du sto? Gratulerer! Veldig, veldig bra. Nei, men det er supert. Takk for deg. Takk. Du har, Morten. Vi sender som sagt ut prestasjonene i ettertid, og man kan oppfordre flere da, tydeligvis til å ta kurs via Canvas. Det høres ut som var mye spennende der ute å ta tak i. Det var gøy. Takk skal du ha. Da skal vi gå litt videre. Da skal vi en tur til Funka, som fikk midler til et tilskuddsprosjekt i fjor de også. Det heter «Hvordan ivareta universell utforming i innbyggernes reise gjennom smarte byer». De har sett på en verktøykasse som G3 ICT har laget, som heter «Smart Cities for All». Og de prinsippene som er basert på tjenestedesign og brukerreiser. Så litt spent å høre på dette her. Det er Susanna Laurin som skal presentere. Så velkommen til Susanna. Vi ser om den kommer seg på her, med lyd og bilde. Jeg tror jeg tar mikrofonen på. Da så gjør det. Der var du. Velkommen. Takk. Da blir det svenska. Så nu måste alla vakna precis före lunch. Det är jag som, eller ja, det finns ytterligare en del tror jag innan lunchen. Jag hoppas att vi ska kunna ta igen lite tid också. Jag ska försöka ha en klocka på. Så där. Ska vi se om jag kan byta. Ja, lite snabbt bara om mig. Jag håller ju på med strategisk rådgivning och policy och lagkrav för universell utformning, framförallt på EU-nivå. Jag är representant gentemot EU för det här FN-initiativet som heter G3ICT, som ju går ut på att skapa ökade möjligheter för universell utformning i hela världen på global nivå, framförallt då i utvecklingsländer. Och sen
jobbar jag med standardisering, jag jobbar för EU-kommissionen med webbtillgänglighetsdirektivet. Jag är ordförande i Global Leadership Council i den internationella branschorganisationen för experter på universell utformning. Och så är jag då chef för forsknings- och innovationsavdelningen på Funka. Och vi är ju då ett litet konsultbolag som startades av alla brukarorganisationer i Sverige på 90-talet. Vi blev privatiserade, vi började som en ideell förening men vi blev då ett kommersiellt bolag år 2000. Vi har vårt huvudkontor i Stockholm men vi har också ett kontor i Oslo sedan 2010. Vi har ett kontor i Madrid och vi har även representation i Bryssel då, i och med att vi jobbar mycket med kommissionen. Och så är vi en av grundarna till den här branschorganisationen. Och vi jobbar ju ganska brett då med vår konsultverksamhet. Dels utvecklar vi webbplatser och system så att de uppfyller kraven på universell utformning. Vi tycker det är viktigt att vi inte bara kan peka på problem utan att vi också kan erbjuda lösningar. Det vi kanske är mest kända för det är ju att vi granskar, analyserar, ger stöd, utbildar och håller mycket kurser och föreläsningar om universell utformning. Sen har vi också en stor avdelning som håller på då med forskning och innovation. De här BUFDIR-projekten är ju kanske de minsta vi gör. De största EU-projekten som vi har håller på i 5 år och har en finansiering på 40-50 miljoner med kanske 20-30 partners. Så det är väldigt olika storlek på de här projekten. Men det gör ju att vi hela tiden kan ligga i framkant och ha en möjlighet att testa saker i verkligheten innan vi ger rekommendationer. Vi samarbetar fortfarande väldigt mycket med brukarorganisationer på alla våra marknader. Och vi har en hel del såna här tillitsuppdrag då, just när vi jobbar med, i Norge jobbar vi ju ibland mot Digdir och andra myndigheter som jobbar med tillsyn. Vi har uppdrag för just nu 9 tror jag, eller kanske 10 motsvarande myndigheter då i olika länder i Europa för att utveckla deras mätmetodik och sättet för hur man ska se till att webbtillgänglighetsdirektivet upprätthålls. Och så är vi ju också aktiva inom standardisering då. Så det är lite kort om oss. Det här projektet då som vi fick finansiering förra året handlar ju om smart cities eller smarta byar. Och jag brukar säga att det där är ett koncept som man kan stoppa in lite vad som helst i. Det är liksom allt möjligt. Det är lite sådär som demokrati eller solidaritet. Man kan stoppa in alla fina ord som man vill. Allt som man tycker är bra kan man stoppa in i det här konceptet. Men det handlar ju i grunden om att använda IT eller IKT för att öka effektiviteten i den offentliga förvaltningen, dela information med invånarna och förbättra kvaliteten i kommuners eller städers tjänster på ett sätt så att det ökar medborgarnas välfärd. Så det ska bli win-win genom att använda digitalisering. Det är ju själva grundkonceptet för smart cities. Och här finns ju då en möjlighet att förbättra vardagen för alla invånare, för äldre, för personer som talar ett annat språk och för personer med funktionsnedsättning och faktiskt alla, om man gör det på rätt sätt. Men som vanligt, man måste ha med sig universell utformning från början i planering, i processer. Man måste testa och man måste involvera personer med funktionsnedsättning. Annars blir det liksom bara pannkaka av det här. Det säger sig nästan själv om man har erfarenhet av universell utformning. Och vår tes, eller vår idé om det här, det är att universell utformning ganska sällan är inkluderat i smart cities. Det var vår grundförutsättning i det här projektet. Och det här FN-organet, eller FN-initiativet G3ICT, de har också gjort en del undersökningar i olika länder och kommit fram till att det tyvärr är så. Det är ganska ofta man glömmer bort universell utformningperspektivet eller glömmer bort brukare med olika förutsättningar när man jobbar med smart cities. Och det var det vi då ville se, kan vi göra någonting åt det här? Eller dels ta reda på, är det så även i Norge där man jobbar inte jättemycket med smart cities men där konceptet i alla fall har kommit igång i ett par kommuner? Och vi ville se om det var så här även i Norge och om vi i så fall kan göra någonting för att förbättra situationen. Och då valde vi att göra det genom att samarbeta med flera olika kommuner som har kommit olika långt. En del har precis börjat jobba med smart cities och en del har hållit på längre. Och i och med då att det här konceptet är så brett så kan det ju vara så att man nu kommer solen fram igen så blir jag alldeles bländad här. Man kan jobba med smart cities på olika sätt och på olika nivåer. Det kan vara inom transport, det kan vara byggnader, det kan vara i utbildningssystemen, det kan vara i
hela världens allting. Så att det är väldigt stor skillnad på hur de olika norska kommunerna som är igång med Smart Cities, hur de jobbar och exakt vad de gör. Men vi vill försöka kartlägga då olika brukarmönster, var det finns eventuella problem vad det gäller universell utformning, och så försöka testa och få fram en metodik som då förhoppningsvis gör att kommuner framöver skulle kunna jobba bättre med att inkludera personer med funktionsnedsättning i beslut som utmynnar i att smart cities verkligen blir smart. För att om en smart by inte är universellt utformad, då är den snarare osmart. Och det vi gjorde då, det var att vi utgick ifrån olika så kallade touchpoints. Och touchpoint är ju liksom en plats eller en funktion där människa och teknik möts. Liksom kontaktytan eller interface, gränssnittet mellan det här. Och nu visar jag en liten enkel liten matris där man ser då personer med olika förutsättningar. Vi har en person som är blind, en person som sitter i rullstol. Vi har olika sätt att kommunicera, till exempel genom tal. Och vi tar också alltså output och vi tar också in information, i det här fallet genom hörlurar då. Och så ska, det här är ju liksom grundförutsättningarna för brukarnas kommunikation och information. Och så kan det här då inträffa antingen hemma när man sitter och förbereder någonting eller beställer en biljett eller vad det kan vara. Det kan vara när man sitter i bilen och kanske behöver prata in information till någonting. Det kan vara en touchpoint där man är på jobbet och använder de här digitala verktygen, eller på, hos läkaren eller på bussen och så vidare. Och det här är naturligtvis bara en liten sån här matris. Det finns ju väldigt många fler brukar mönster och det finns väldigt många fler touchpoints, så att det här blir så småningom en jättelik matris. Och i varje sån här, varje tidpunkt eller varje funktion där människa och teknik möts, där uppstår det ju universell utformning eller inte, eller också uppstår det problem. Så det är väldigt viktigt att kartlägga de här brukarmönsterna och se till att universell utformning finns med i alla olika delar. Vi jobbar ju alltid brukarcentrerat, vi utgår alltid från brukarnas perspektiv, och i det här projektet så är ju brukarna inte enbart personer med funktionsnedsättning, utan det är ju också kommunerna som är brukare. De som jobbar i kommunen med Smart Cities behöver ju också använda de här systemen och liksom förstå hur de olika delarna ska fungera på bästa sätt. Och det är också leverantörerna, de som levererar systemen in till kommunen. De är också brukare på något sätt och behöver ju då lära sig att förstå vilka krav som gäller och också hur de ska testa för att det ska bli bra. Så att i det här perspektivet, i det här projektet, så finns det ett brukarperspektivet är väldigt brett, även om vi alltid utgår ifrån att slutbrukaren ska ha deras upplevelse ska bli så bra som möjligt för alla och så likvärdig som möjligt. När vi genomförde det här projektet då använde vi enkäter, spörundersökelser på bred nivå. Vi gjorde djupintervjuer med ett antal personer, framförallt som jobbar i kommunen, men även med brukare. Och sen så genomförde vi workshops som var väldigt spännande, där vi då samlade personer som är ansvariga för smartbykoncept i olika kommuner. Och så jobbade vi tillsammans med dem för att se var problem uppstår och vad vi kan göra förbättra. Och det är ju viktigt här att det är helt olika roller i de olika kommunerna, så har man helt olika förutsättningar, men det är också helt olika roller, förutsättningar och kompetenser och bakgrund hos de som jobbar med Smart Cities. När vi normalt sett jobbar med en kommun, då jobbar vi kanske med kommunikatörer eller informatörer eller IT-ansvariga. De jobbar liksom universell utformning på nät i kommunen. Eller också så jobbar vi med den byggda miljön, med den fysiska miljön, och då jobbar vi med de som håller på med stadsplanering och så vidare. Eller också jobbar man specifikt med de som håller på med transport, och då jobbar vi liksom med den avdelningen. Men i Smart Cities då kan ju alla de här vara med. Och de är ofta involverade allihopa, så vi hade en väldigt bredd på roller, förkunskaper, kompetenser som var med. Och det är ju jättespännande och gör att det blir väldigt mycket dynamik i workshopparna. Men det är också svårt, för alla de här olika rollerna och förutsättningarna gör att deras kunskap om universell utformning är olika och deras behov är också väldigt olika.
Vi använde och introducerade då den här verktygen eller verktygskassen som G3ICT har tagit fram i projektet Smart Cities for All. Och den kan man ladda ner från Smart Cities for All, Smart Cities med bokstäver och sen 4all.org. Där finns det här verktyget och det är helt gratis och kan användas av vem som helst. Och jag har även den här www-adressen i min presentation som kommer att ligga uppe eller skickas ut till er senare om det är någon som är intresserad av att ta del av det verktyget. Vi hade ju då också en, vad ska man säga, tvärsektoriell ansats här. Vi försökte se till att vi också kunde säkerställa att alla de här olika rollerna och förkunskaperna kunde få någonting ut av workshopparna. Och generellt sett så kan man säga att kunskapen om universell utformning hos de som behöver det för att kunna planera och skapa processer, den var ganska låg bland de som vi pratade med. Och det var också ganska stor skillnad då på hur långt de hade kommit i sitt Smart City-projekt. Men vi försökte så gott som möjligt i alla fall ha en väldigt bredd bland de vi jobbade med. Vi introducerade då ett antal olika metoder som vi testade och som deltagarna sen fick testa i sina egna kommuner och som vi sen diskuterade vad kan vara viktigast att ta med sig framåt och göra någonting av i nästa steg så att säga. Och då hade vi några metoder då som vi testade. Det var ju semistrukturerade intervjuer, vi introducerade design thinking, hur man liksom jobbar processuellt och agilt i de här grupperna. Vi jobbade med tjänsteresor, det som kallas för customer journey maps. Vi tittade på design for all-principerna, de här 7 principerna som är liksom grunden för tillgänglighetsarbete. Vi introducerade personas med funktionsnedsättningar. Vi tittade på brukartester naturligtvis och hur man kan jobba med det på bästa sätt och metoder för det. Och på olika liksom metoder för att både i planering och utförande inkludera personer med funktionsnedsättning i det här arbetet. Och bilden här som jag visar är från en av workshopparna när vi hade en sån här övning i kognitiv overload. Det är ganska kul, man ser ett antal personer som står med sina mobiltelefoner och ballonger och det verkar ju inte klokt. Men det är ett sätt att testa hur mycket man klarar av att göra parallellt. Man ska försöka hålla i en liten grupp på 3 personer, ska man försöka hålla ballongen i luften och samtidigt fota det man gör och lägga ut på sociala medier. Det är en ganska bra övning och det säger rätt mycket. Många lär sig en hel del om koncentration, fokus och hur vi ofta tror att vi multitaskar. Det gör vi inte, det gör ingen, utan det man gör är att man hoppar från det ena till det andra väldigt, väldigt, väldigt snabbt. Och det där är en sån där övning som vi gör för att liksom få en aha-upplevelse där man kan själv förstå hur det känns att ha en kognitiv nedsättning. Då. Väldigt kul. Det vi kom fram till var att kommunerna behöver ju dra nytta av den kunskap som redan finns. Ofta så är det så att det finns minst en, säkert flera, eldsjälar i kommunen som är duktiga på universell utformning. Ofta så finns det flera stycken, men några är duktiga på IT och några är duktiga på mera byggmiljö och så vidare. Men så länge hela projektgruppen som jobbar med Smart Cities, eller framförallt de som leder arbetet, de måste ju ha en grundläggande medvetenhet om att universell utformning ska liksom genomsyra hela arbetet. Och då gäller det också att hitta den här kompetensen. Ofta finns den, men man är osäker på var. Det gäller att ta reda på hur man ska samarbeta mellan olika avdelningar för att liksom man ska kunna ta vara på den här kompetensen så mycket som möjligt. Och vi brukar ju hävda att universell utformning är hela teamets ansvar. Och här är det ännu viktigare skulle jag säga än i ett vanligt IT-projekt. Eftersom det är så väldigt många olika resurser som behöver involveras. Vi hade ju en serie workshops och vi försökte då få med fler och fler på workshopparna och att det här uppmuntra till mer och mer samarbete mellan de olika avdelningarna som var involverade då. Och konklusionen av det här projektet, resultatet, kan man ju säga att vi hade rätt, tyvärr. Universell utformning inkluderas inte i smartbyprojekter generellt sett, åtminstone inte i tillräcklig grad. Och i den mån man tar in universell utformning, ja då kommer det in för sent i processen. Och det här är naturligtvis leder då till ökade kostnader eftersom man i efterhand måste anpassa det man redan har gjort. Och det är ju dyrt, dumt och dåligt på alla möjliga sätt. Så tyvärr var det så även i Norge att det här inte fungerar så bra än. Men då finns det förbättringspotential och det är ju bra, kan man komma vidare.
De saker som vi diskuterade skulle hjälpa de här kommunerna som vi jobbade med, och vi tog ju också in kunskap och åsikter från många fler kommuner än de som var med aktivt på workshops, i och med att vi gjorde de här större undersökningarna. Så det är ju att man skulle vilja ha en grundläggande vägledning eller riktlinjer om hur universell utformning tas med i hela processen. Man skulle vilja ha tillgång till flera tjänstedesignverktyg som fokuserar liksom på universell utformning perspektivet och liksom fokuserar på funktionshinder-idéerna. Man behöver också modeller för att organisationen ska förstå var ansvaret ligger och vilka olika roller som berörs och vilka kompetenser som krävs där. Så att man liksom börjar jobba på insidan, eller vad man ska säga, att själva verksamheten förstår konceptet kring universell utformning innan man går vidare och jobbar. Och sen behöver vi ju också, eller vi och alla andra som jobbar med universell utformning, bidra med kunskap om hur man ställer krav på universell utformning på ett bättre sätt. Och det gäller ju både då internt, så att den personal som jobbar, eller de grupper som jobbar med att utforma smart cities eller smart byar i kommunen, att de ser till att alltid ha med det här perspektivet. Men naturligtvis också när man ställer externa krav till sina leverantörer. Det är minst lika viktigt. Och vi är jätteglada att vi har fått finansiering även för att göra ett steg två i det här projektet, så att vi kan vidareföra de här tankarna till nästa steg. Och det projektet har ju redan börjat, för det är ju nu här i sommar började vi med det. Det är finansiering för 2020. Och det vi då kom fram till, det som de kommunerna som ville vara med i steg två prioriterade, det var ju att jobba med personas. Så att det är en av de viktiga saker vi ska utveckla i det här projektet, personas med personer med olika funktionsnedsättningar. Vi ska utforma mer, utgå ifrån det vi gjorde i första steget, och så vara tydligare och utveckla en metodik för det här med processer och sånt. Och sen naturligtvis se till att kunskapsöverföringen också når ut till alla i verksamheterna, så att vi får en tydlighet i hur man jobbar organisatoriskt och vilka steg som behövs och så vidare. Då tror jag att jag har arbetat in all den tid som du behövde, Tone. Så finns det möjlighet att ställa frågor om det är någon som har det. Väldigt bra, Susanna. Det har kommit ett spørsmål här på Q&A, men det tror jag egentligen du har svart lite på. Jag tror det var stilt. Vi spurte specifikt om hur denna tillnärmning skiljer sig från tjänstedesign, men det var väl en specifik ting du sa. Så ramte du upp tjänstedesign som en av ett av de många stegen som dere brukte. Så jag följer kanske du har svart på det. Och så dukar det upp ett till från Mona som lurer på vilken roll har Digdir haft i detta projektet? Har de någon roll i detta projektet? Inte i det här projektet, nej. Vi har inte haft Digdir med, utan här har vi enbart haft ett antal kommuner som vi har jobbat med i just det här projektet. Är det någon dere har vurderat att ta med i projektet? Jag vet inte riktigt om vi har precis startat det här steg två projektet, och det är klart att hela idén är ju att resultaten ska spridas till så många som möjligt, så att om Digdir är intresserade av att vara med så är de alltid välkomna, och det är ju alla är ju välkomna att vara med, även leverantörer och så, men vi har inte finansiering till att göra någonting mer än det vi har fått pengar till, så att säga. Men vi jobbar gärna med olika myndigheter och försöker se till att deras perspektiv finns med. Om det finns frågor därifrån eller om det är så att de vill vara med på något sätt, så ser jag inga som helst problem med det. Så det gör vi gärna. Ja, för det är ju lite sån här i Norge som säkert flera andra städer, att kärt barn har många namn, så det vi kallar smarta byer, det är ju också äldrevänliga byer och alltså, ja, det har en del, så det er jo en del nettverk man tar som jobber med aldersvennlig by. Vet jeg, som jobber også mye gjennom KS. Så har de vært noe med dere denne gangen? Vi hadde kontakt med dem når vi startade det første prosjektet, og de har også vært lite behjelpelige med at peke på hvilke by eller hvilke kommuner som har vært mest som har kommet lengst, så att vi har haft en dialog med dem, men vad jag vet har de inte varit med på workshopparna, däremot har de varit inbjudna, det vet jag.
Akkurat. Ja, men det blir spennende å høre tilbake igjen fra dere når dere har kommet lenger med oss og dette med personer, så se litt hva dere kommer opp med der. For dere fokuserer her da på funksjonsvariasjon og sånn da også i de personer som lager videre, eller tar dere også helhetsbildet på å ta med, si eldre som en gruppe og andre grupper? Ja, eldre, altså det där är ju, vi försöker ju alltid ha en slags matris där ålder, kön, bakgrund, var man bor någonstans, utbildning och så vidare. Det är liksom, alla de där delarna måste ju vara med. Så att inte alla personas är en 18-årig kille som pluggar teknik. Liksom, utan vi måste ju, de här förutsättningarna måste ju vara olika än olika personas. Och sen adderar vi dessutom då det här perspektivet med funktionsnedsättningar. För att väldigt många av kommunerna hade redan jobbat med personas och kunde det. Liksom, konceptet förstod hur man jobbade med personas, men de hade inte med funktionshinderperspektivet där. Så att det vi kommer att fokusera på i det här steg två, det är ju just att ta fram personas som har en stor bredd av olika funktionsnedsättningar. Det är liksom det är det viktigaste för att se till att när de jobbar, har en metodik där de jobbar med personas, så ska de få in universell utformning utan att de tänker på det. Vi försöker liksom stoppa in det där utan att det blir så stor affär av det. Det är själva tanken. Och det tror jag kommer att fungera väldigt bra. För det där personas är ju någonting som är som de har erfarenhet av tidigare och som fungerar bra att jobba med. Ja, akkurat. Det blir spännande. Och så sista spörsmålet här, där publicerar dere resultaten på Funkasine sidor? Absolut, det gör vi. Jag kan skicka en länk också. Ja, jätteflott. På den norska delen, eftersom det är ett norskt projekt, så ligger det på den norska sidan. Ja, akkurat. Väldigt bra. Det var en kommentar här. Jag vet inte om det var spörsmål, men det var om detta var viktig kunskap för de som jobbar med offentlig anskaffelse. Yes. Det vill jag tro. Så alle får hjelpe til med å spre disse spennende rapportene rundt omkring. Det er mange som kan ha nytte av det. Takk skal du ha, Susanna. Vi hører mer fra deg senere, regner jeg med. Nå fikk jeg et eller annet om å se spørsmålet i chat. Det ser ut som det kanskje har dukket opp. Nei, det ser ut som de har flyttet. Nei, der vet du. Skal vi se, hvordan forstår funka universell utforming? Er det bare funksjonshemmede? Hva det spørsmålet fra Olav her? Nej, absolut inte. Vi jobbar ju väldigt brett, holistiskt med universell utforming, och det är ju oftast liksom utgångspunkten är personer med funktionsnedsättning, men det är ju väldigt mycket mer än så. Vi jobbar ju, dels ser vi väldigt brett på funktionsnedsättningar, så att vi har ju fokus också på psykisk och mental ohälsa. Vi jobbar hemskt mycket med personer med annat modersmål, hela migrations- och invandrarperspektivet så att säga, olika åldersgrupper. Man fokuserar ofta på äldre, men även yngre är ju en specifik åldersgrupp som man måste ta hand om. Så att vi ser universell utformning för oss handlar ju om att det ska vara alla människor med alla olika förutsättningar ska vara med. Men i och med att vi startades av brukarorganisationerna och liksom hjärtat av det vi gör har hela tiden ett funktionshinderperspektiv. Så att vi utgår från de som har de största problemen, och på det sättet hoppas vi att det blir bättre för alla. Det är liksom själva konceptet som vi tror på, eller den ledstjärna vi har. Väldigt bra. Tusen tack, Susanna. Supert, da skal vi gå i gang med dagens siste innlegg, som kommer fra Digitaliseringsdirektoratet. Og det er Espen, og jeg skal ikke prøve meg å si et navn ditt akkurat nå, for du sto ikke på lista foran meg her og gjemt deg litt. Sorry Espen, du får korrigere alt jeg sier feil med navnet ditt, og også korrigere det faktum at du står uten øre i navnet ditt, siden Zoom ikke var samarbeidsvillig på Ø. Så de har nå gjort en undersøkelse, sett på erfaringer med IKT-løsninger blant personer med nedsatt funksjonsevne. Så dette blir veldig spennende å høre. Vær så god, Espen. Jo, tusen takk for det. Da kan jeg presentere meg selv. Jeg heter Espen Tjøstolfsen, og jeg jobber da hovedsakelig med det som er analyse, eller det vi kaller for områdeovervåking i tilsynet. Da skal jeg snakke om det du da, Tone, presenterte. Da. Det er en funn på en kartlegging som Proba samfunnsanalyse har gjennomført på oppdrag fra tilsynet vinteren 2020. Og rapporten heter da «Erfaringer med bruk av IKT-løsninger blant personer med funksjonsnedsettelser». Rapporten er da å lese i sin helhet på uu.difi.no. Jeg skal først si noe da overordnet om kartleggingen.
Og derfor skal vi se på personer med nedsatt funksjonshemmedes bruk av IKT, og hva som utfordringene de møter på, hva som konsekvensene av utfordringene, og hva tilsynet gjør med resultatene på kartleggingen. Bakgrunnen for kartleggingen at tilsynet ønsker mer systematisk kunnskap om hvilke barrierer personer med nedsatt funksjonsevne opplever å møte ved bruk av ulike IKT-løsninger i arbeidslivet, under utdanning og i privatlivet. Kartleggingen omfatter IKT-løsninger som nettsteder, læremidler, saksbehandlingsverktøy, mobilapplikasjoner og automater. Og kartleggingen ser på personer med nedsatt funksjonsevnes møte med IKT-løsninger i arbeid, under utdanning og i privatlivet. Og bare sånn at det ikke skal være noe tvil, da, så vil jeg fortsatt understreke at IKT-løsninger i arbeidslivet fortsatt unntatt forskrift om universell utforming av IKT-løsninger. Kartleggingen har brukt tre ulike metoder for datainnsamling. Proba har gjennomført en litteraturstudie av relevant litteratur. De har intervjuet brukerorganisasjoner hvor Binderforbundet, Dysleksi Norge og Hørselshemmedes Landsforbund har blitt intervjuet. Og det er også gjennomført intervju med representanter for utvalgte virksomheter og ulike fageksperter. Og det er også gjennomført en spørreundersøkelse blant medlemmer av organisasjoner for personer med nedsatt funksjonsevne. Det som greit å si er at de respondentene ble rekruttert gjennom digitale flater, som for eksempel Facebook, og det kan jo da gi en skjevhet i datamaterialet, i og med at det kanskje er de mest digitale brukerne som har svart på undersøkelsen. Og det er for viktig å understreke at undersøkelsen ikke er representativ, men at den likevel gir et uttrykk for hvilke utfordringer personer med nedsatt funksjonsevne opplever å møte ved bruk av IKT-løsninger. Nå skal jeg fortelle litt om respondentene til undersøkelsen, og i hvilken grad de opplever at funksjonsnedsettelsen begrenser bruken av IKT-løsninger. Det var 342 som svarte på spørreundersøkelsen, og figuren jeg viser nå viser antall funksjonsnedsettelser som representert i undersøkelsen. Og av de 342 som svarte, så har vi da totalt 512 ulike funksjonsnedsettelser. Og dette betyr at flere respondenter har to eller flere funksjonsnedsettelser. Figuren viser at det er 166 respondenter som er blinde eller svaksynte, 91 med konsentrasjonsvansker, 70 med dysleksi, 33 med kognitive funksjonsnedsettelser, 27 med andre typer av funksjonsnedsettelser, 26 med psykosociale vansker, 20 med kronisk hodepine, 19 med fysisk funksjonsnedsettelse, 19 med kronisk utmattelse og 11 med Aspergers syndrom. Denne figuren jeg viser nå viser hvor ofte respondentene oppgir at de bruker IKT-løsninger i privatlivet, og tallene oppgitt i prosent. Samlet sett er det snaut 80% av respondentene som oppgir at de bruker IKT-løsninger privat daglig. Rangerer man brukergruppene et andel som oppgår at de bruker IKT daglig, så får man følgende rekkefølge hvor 100% av de med Aspergers syndrom bruker IKT daglig. For de blinde svaksynte så er det 90%, de med kronisk hodepine, migrene 86%, bevegelseshemma og andre tar 80%, de med kronisk utmattelse 78%, kognitive funksjonsnedsettelser 73%, døvhet, hørselshemma 72%, psykososiale vansker og personlighetsforstyrrelser 67%, ADHD eller konsentrasjonsvansker 66%, og av de med dysleksi eller lese- og skrivevansker er det 54% som oppgir at de bruker IKT-løsningene daglig. Hvis vi da ser på om respondentene opplever at funksjonsnedsettelsen begrenser bruken av IKT privat, så er det 14% som oppgir at den begrenser bruken i stor grad. 56% opplever at den begrenser bruken noe, mens 30% ikke opplever at funksjonsnedsettelsen begrenser bruken av IKT-løsningene privat. Tilsammen er det altså 70% som opplever at funksjonsnedsettelsen i stor eller noen grad begrenser bruken av IKT-løsninger. Det er et ganske likt bilde om vi ser på IKT-løsninger i arbeidslivet og under utdanning. Og det er også et ganske likt bilde hvis vi ser på de ulike funksjonsnedsettelsene, men hvor personer som er blinde eller har nedsatt syn rapporterer om at de opplever at funksjonsnedsettelsen begrenser bruken av IKT-løsninger noe mer enn de andre gruppene.
er det 20% som opplever at funksjonsnedsettelsen begrenser bruken av IKT mye, opp mot gjennomsnittet I undersøkelsen var 14%. Hvilke utfordringer det da brukerne med funksjonsnedsettelse opplever å ha I møte med IKT-løsningene? På nettløsninger opplever mange at personlige hjelpemidler som leselist, opplesningsprogram og rettskrivingsprogram ikke fungerer med IKT-løsningen. Og svak kontrast, liten skrift og liten linjeavstand også et stort problem. Videre det mange som opplever utfordringer med knapper, skjemaelement, tabeller og lister som ikke rett kodet. Og det også et problem at medieinnhold ikke tilstrekkelig tekstet. På mobilapplikasjoner opplever mange utfordringer ved at de ikke får forstørret innholdet, eller dersom de får forstørret innholdet, så forsvinner noe av innholdet. Det et problem med svak kontrast, også her det utfordringer knyttet til rett koding av knapper og skjemaelement. For automater det mange som opplever utfordringer ved å bruke touchskjerm, og det også et stort problem at for mange så det ikke mulig å få lest opp innholdet som på skjermen på en automat. Så hva da konsekvensen av de utfordringene personer med nedsatt funksjonsevne opplever å møte på ved bruk av IKT-løsninger? Noen av konsekvensene selvfølgelig at mange personer ikke får bestilt tjenester eller varer som de ønsker seg. Mange personer får ikke tilgang til viktig informasjon og innhold. Mange personer må bruke lengre tid enn nødvendig for å få fullført en oppgave. Mange personer har ikke mulighet til å ta I bruk konferanseutstyr og digitale tavler. Og I sum så fører dette til at mange opplever en hverdag med digital diskriminering. Og jeg har også tatt med noen sitater som hentet fra spørreundersøkelsen for å ytterligere konkretisere ulike opplevelser og utfordringer personer har med ulike IKT-løsninger. En respondent rapporterer utfordringer med blant annet PDF I feil format, kan da ikke bruke talesyntese. Dårlig tegnsetting, PowerPoint, lister eller flervalgsprøver uten punktum. Det gjør at stemmen leser svært hurtig, og at det vanskelig å få med seg innholdet. Bruk av vanskelige forkortelser som ikke talesyntesen eller jeg kan, slik som KNSK for kunnskap. En annen respondent tar utfordringer med nettaviser, og flere av flere reportasjer lages med video, og det ikke så mange av dem som blir tekstet. Og en tredje respondent belyser konsekvensen, og det at vedkommende opplever å bli diskriminert I mange offentlige tilbud som baserer seg på apper, og det vanskelig å ta del I mange tjenester fra det offentlige. Så hva gjør da tilsynet med funn fra rapporten fra Proba? Tilsynet har en visjon å jobbe mot et samfunn uten digitale barrierer I hele landet. Og I Norge det om lag 80 000 forskjellige nettsteder, 6 000 ulike mobilapplikasjoner og 150 000 automater. Og derfor det viktig for tilsynet å ha et mest mulig faktabasert grunnlag for å prioritere kontroll- og veiledningstiltak I tida fremover. Og resultatene fra denne kartleggingen vil ha vært et viktig innspill for oss I vår prioritering av vår kontroll- og veiledningstiltak. Nå har jeg gjennomgått noen nøkkelfunn fra kartleggingen, og ser igjen at hele rapporten ligger på vår hjemmeside. Den ligger da på uu.difi.no, og da under fanen tilsyn, og så fanen statistikk og undersøkelser. Hvor man da kan lese mer detaljert om de ulike funnene fra rapporten. Og helt til slutt da, så vil jeg gjerne ta kontakt med oss I tilsynet I Digitaliseringsdirektoratet. Kan sende e-post på uu.digdir.no. Kan ringe oss på telefon 24 05 56 10. Og så kan dere gjerne følge oss på Twitter og Facebook @uudifi. Det verdt å merke seg at både hjemmesiden vår og sosiale medier foreløpig har DIFI I navnet sitt. Dette kommer sannsynligvis til å bli endret I tida fremover.
i og med at det nå har blitt Digitaliseringsdirektoratet. Det var en ganske rask gjennomgang av rapporten, så da kan jeg ta spørsmål hvis det noen spørsmål som dukker opp. Veldig bra, Espen. Det eneste som dukket opp var om du hadde sjekket om det offentlige gjelder tjenester som levert av det offentlige, og det svarte du vel egentlig ut på sliden rett etter. Ja. Men vil du si litt mer om det? Ja, som, det vil jeg riktig si at vi har ikke, den kartleggingen for Proba har ikke gått inn mot spesifikke tjenester, det handler kanskje mer om hva den ikke har ekskludert. Da. Mm-hmm. Så vi har, når denne undersøkelsen ble gjennomført, så valgte man på en måte å ta med seg arbeidsgiver som kanskje man kunne ha ekskludert for undersøkelsen, i og med at de ikke er en del av forskriften. Men man har valgt på en måte å definere som det som på den svakheten for undersøkelsen, hvis man skulle være veldig sånn inn i detaljene, at man i spørreundersøkelsen får ikke greie på hvilke IKT-løsninger som problematiske eller ikke problematiske, man får bare generelle gjennomsnittet hva opplevelsen er. Og så har de fleste skrevet i fritekstfelt hva de sliter med, da, som man summerer opp på den måten. Ja, har dere gjort en vurdering om dere vil gjøre en tilsvarende undersøkelse mer konkret på enkelttjenester og applikasjoner, ja? Nei, vi har ikke gjort en sånn vurdering akkurat nå, men selvfølgelig det er jo alltid interessant for oss å ha mest mulig detaljert kunnskap. For det, som jeg sa, så er det viktig innspill for oss når vi prioriterer vår veiledning og ikke minst kontrollvirksomhet. Ja, og nå i de tider her hvor vi har alle måttet dypdykke ned i teknologien, uansett alder, funksjonsevne, språk og så videre, Så har du jo sikkert oppstått en del som kunne være interessant å få kartlagt. Mm. Sånn er det. Da var det ikke noen flere spørsmål, men vi kan si takk til deg, Espen. Det var en veldig spennende undersøkelse. Jeg har lest den og kommer til å lese den igjen, for å si det sånn, for det var flere ting som jeg har lyst til å kanskje se litt nærmere på. Og dere hører sikkert også fra oss, og vi fra dere, med det fra mellom Bufdir og Digitaliseringsdirektoratet også. Det er bra. Veldig bra. Det var egentlig slutten fra oss her. Jeg tenkte jeg skulle si det at neste møte i Unikt har vi satt dato 13. november på, så alle er hjertelig velkommen til å komme dit også. Sånn som det ser ut nå, null garantier, men sånn som det ser ut nå, så vil det bli et sånn kombinasjonsmøte med mulighet for fysisk deltakelse for de som ønsker det, og også da en streaming og sending i Zoom som møte der. I så fall så kommer det til å skje fra Tone Hotel Opera Flagstadsalen, så det er jo litt plass der, så det er mulig å overholde smittevernregler og så videre. Men som sagt, det vil litt, uansett også bli en digital komponent til det møtet også, så skal være mulig for alle å være med. Jeg oppfordrer igjen alle til å sende meg forslag på personer som kan presentere noen, om dere kjenner til noen prosjekter, om dere har noen temaer som dere mener vi bør ta opp. Så ses vi igjen da 13. november. Ha en fortsatt fin dag. Jeg sender ut presentasjonene, og også så mange lenker som jeg kan få skaffet inn, det jeg sender e-posten. Og vi kommer også til å publisere dette opptaket. Så sant vi får dette her gjennom maskinen, og den ikke tryner fullstendig. Så ha en fin dag. Takk for at dere kom. Vi ses 13. november. Ha det bra.